Ønsker jeg velkommen til møte i formannskapet 16. mars. Og vi har nettopp gjennomført et møte i underutvalg for E18. Nå er vi formannskap. Jeg tok et navnomrop tidligere, vi er de samme. Så det trenger jeg ikke å gjøre en gang til. Det er altså ett forfall, Magnus Tveit Kittelsen og Fremskrittspartiet, som ikke har noen vararepresentant. Er det noen som har spørsmål og kommentarer til innkalling? Er det ikke, da er møtet satt. Så var det orienteringer, den tok vi jo i underutvalg om E18, så det er vi ferdig med. Og så er det sakliste, der jeg tenkte å bytte om sakene endring i forskrift og avløpsgebyr, og ta den før endret betingelser utbygging kommunalt veianlegg Fie Krabbesund. Jeg tror det er greit å gå gjennom forskriften først, før vi går på saken. For det gir litt forståelse av saken, så vi gjør det på den måten, sånn som jeg foreslår i hvert fall. Så kom det en tilleggssak om bevilgning til etablering av kommunal del av Brygge Park og søknad om disposisjonsrett, Tollbodparken. Den ble det ytret ønske om å få et svar på kommunen, fra kommunen på veldig kort varsel, faktisk i løpet av samme dag. Og jeg vurderte det sånn at vi ikke innkalte hverken formannskap eller kommunestyret til et vedtak i den saken, men tok det opp nå i dette møtet. Så derfor måtte den sendes ut litt etterpå de andre, for at det skulle bli en sak nå. Altså det er en hast med det som vi skal få forklart, og som delvis kommer fram av saken. Men jeg mente at ikke det hastet så at vi skulle innkalle helt ekstraordinært til et møte. Vi kunne hatt et nettmøte, og vi kunne hatt en e-post, men den er litt komplisert, så den er greit å få forklart. Men jeg kommer til å foreslå at vi utvei hasteparagrafen gjør et endelig vedtak i formannskapet. Men det kan vi diskutere når vi kommer til saken. Så var det snakk om noen orienteringer. Det skulle være Risør by ved Mona Rein. Hun har meldt sykdomsforfall, så det satser vi på neste gang. Da ser vi også om vi kan få med styreleder, som er Dag Hødnebø. Så er det litt om Å Energi, det tror jeg kanskje jeg tar helt på slutten, siden det er en del folk som venter her. Og så er det økonomi, som skal slippe til nok så snart, med økonomisjef. Og så er det ny næringssjef, Einar Brønnlund, som skal slippe til med en kort presentasjon av seg selv. Han har sin første arbeidsdag, så han slipper unna med uten å svare på de store spørsmålene. Og så har vi Manuel Birnbrich fra Agder fylkeskommune, som vi er glad for å ha kommet. Han gir en innledning når vi behandler høringsinnspill, regional plan for senterstruktur og handel. Så han slipper til i forbindelse med saken, og vil også være tilgjengelig for spørsmål sammen med kommunedirektøren på det som vil komme. Så det tenkte jeg kunne være gangen i det. Er det noen som har noe til agenda da? Sara Segrov Ruud fra Venstre. Oppfører, jeg sendte inn en såkalt interpellasjon en uke i forkant av dette møtet, og så fikk jeg til svar at du ikke ville svare på den interpellasjonen i dette møtet. Det synes jeg ikke tjener saken så veldig godt, så jeg velger å ta det spørsmålet som et spørsmål. Og da har du jo fått det. Ja. Så da kan jeg jo vente med det. Da tar vi det på slutten også. Interpellasjoner har ifølge vårt reglement lagt til kommunestyret. Så vi tar den gjerne opp der, og det hadde vært interessant å diskutere det der også, men du skal få stille spørsmålet her. Det er bra. Og da vet jeg ikke om det er forberedt noe svar på det, men det får vi jo se, om det kan tas, eller om vi da bare må henvise til at vi tar den opp. For du ønsker ikke å trekke interpellasjonen i kommunestyret? Nei, nettopp. Så du ønsker å stille spørsmål her, og ta interpellasjonen i? Ja, Nei, det får vi se hva kommunedirektøren kan skaffe
av svar eventuelt, men vi har i hvert fall satt opp som en interpellasjon i kommunestyret ut fra vårt reglement. Da er det andre ting, da til sakliste. Det er det ikke, da er den godkjent. Så det er protokoll fra formannskapet 9. februar, er det kommentarer og spørsmål der? Det er det ikke, da godkjenner vi den. Utsendte dokumenter er altså det som vi har gått igjennom nå på vei da. Og jeg går ut fra det som kommer fra fylkeskommunen også på senterstruktur er noe vi kan dele i stedet for presentasjon, ikke sant? Fint. Da går vi på orientering fra økonomisjef, og det er Halvor Halvorsen. Vær så god. Ordfører, takk. Det var en tett plan, så jeg skal prøve å unngå detaljene. For en måneds tid siden så var vi her og fortalte litt hvordan det så ut i forkant av avleggelsen av regnskapet. Nå er regnskapet avlagt, så jeg tenkte bare jeg skulle gå kjapt inn på det først, før vi tar kortet om status per nå. Den virker ikke så rart. Vi har avlagt et regnskap, stort sett samme som vi sa i forrige møte. Det er et negativt netto driftsresultat på 1,7 millioner kroner. Skal vi vise med den da, der. Negativt netto driftsresultat på 1,7 millioner kroner, altså et lite driftsunderskudd. Det betyr at vi ikke har nok driftsinntekter til å dekke alle driftsutgiftene våre. Og det er jo fordi vi fondsfinansierer en god del av virksomheten. Men vi har et mindre forbruk på 30 millioner nesten, og da snakker vi et mindre forbruk, regnskap mot budsjett. Og det er et stort avvik i positiv retning. Årsaken til det skyldes jo at vi fikk kastet etter oss koronamidler i desember og en vanvittig skatteinngang. Så sånn sett så er det positivt, men driften vår den er stort sett på rammen til å ikke gå rundt der. De store utfordringene ligger innenfor helse, omsorg og oppvekst, hvor vi har mer forbruk mot budsjett på 10,8 millioner og 12 millioner kroner, mens vi på samfunnsutvikling ender opp med et mindre forbruk på ca. 9 millioner, som i stor grad da skyldes integreringstilskudd. Men jeg skal ikke gå i detalj om det. Det kommer tilbake i egen sak i mai, når vi legger frem regnskap på årsberetning. Men vil jeg vise da også disposisjonsfondets utvikling. Vi frykta jo lenge at vi skulle gjøre et voldsomt innhogg i disposisjonsfondet som følge av koronakostnadene som vi finansierte fra DISP-fond med 19 millioner kroner. Når vi nå fikk såpass mye penger tilbake av staten pluss skatteinngangen, så ser vi at vi ender opp med en liten økning på ca. 2 millioner kroner fra inngangen av året til utgangen av året. Altså disposisjonsfondet øker. Men premieavviket er også en viktig moment her, og det sier vi at øker med nesten 12 millioner kroner, sånn at den frie delen av fondet vårt er her på ca. 37 millioner kroner, ned fra ca. 46 millioner kroner i begynnelsen av året. Så vi tærer av den frie delen av disposisjonsfondet, som vi kaller det. Når det gjelder måltallet, så har jeg satt de inn nå. Jeg sitter og jobber nå med årsberetningen, som skal avlegges til revisor i slutten av måneden. Vi ser da at vi har en negativ utvikling i netto driftsresultat. Det har mange av våre samarbeidskommuner og nabokommuner også, så vi er ikke unike her sånn. Det har vært et krevende år. Ellers så ser vi at det er en positiv utvikling i gjeld i andel av kapitalkostnader og driftsinntekter, og disposisjonsfondet faller litt grann. Dette skyldes i veldig stor grad at vi har en voldsom inntektsøkning på grunn av alle de elementene som er nevnt i stad. For dette er brøk, og når man sier i prosent av driftsinntekter, så slår det positivt ut. Så gjelda vår er ganske flat, nesten uendret, men gjeldsgraden går ned fordi inntekten har gått opp. Så der må man vite hva som ligger bak tallet. Men som sagt, dette kommer vi nærmere tilbake til i årsberetningen og i mai. Når det gjelder hittil i år, så er vi fremdeles tidlig i året. Nå er akkurat marslønna kjørt ut i regnskapet. Jeg har ikke tatt med dette her, fordi at vi får ikke inn sykepengene før på slutten av måneden, og jeg har ikke rukket å bearbeide marstallet helt ennå, for de kom inn nå.
Så jeg har tatt frem februartallet, og sånn til synlatende så ligger vi relativt greit an etter to måneder. Men vi ser, når vi har gjennomgang med enhetene, at vi har et anstrengt nivå både i oppvekstsektoren og i helse- og omsorgssektoren. Mye av det skyldes sykefravær, som gir utfordringer med å få folk på plass på jobb for å holde hjula i gang. Og det gjør at vi får høyt vikarbruk og høy overtid allerede nå. Så ser vi her oppe overtid. Vi har altså brukt 1,7 millioner kroner i overtid allerede. Det som ikke kommer frem her, det er jo at vi nå i aprillønna skal etterbetale alle lærerne som gikk i streik. Der ble det jo en rikslønnsnemnd som er vedtatt, som blir effektuert på aprillønn. Hvor vi skal tilbakebetale da oppgjør tilbake til 27. september 2022. Hele denne kostnaden smeller inn da på april 23. Så vi venter på de tallene. De får vi nå i begynnelsen av neste måned. Det blir veldig spennende å se hva det gjør. Men det er jo ikke noe vi hadde tatt høyde for i budsjettet, så det blir en mer kostnad. Ellers så har jeg bare tatt med noen bemerkninger. Så langt så ser det greit ut hos kommunedirektøren. Innenfor samfunnsutvikling så er vi litt spent på strømkostnadene. Vi har bestilt en ny prognose fra ISAPs Kraft, men vi har ikke fått den enda. Men vi ser at vi har regnskapsført nå for første kvartal 8,2 millioner kroner, og vi har et totalbudsjett på 20,8. Så vi håper at ikke første kvartal er helt representativt for resten av året, men det skal ikke være heller. For det er vinter og kaldt. Integreringstilskuddet, der har jeg fått oppdaterte tall fra NAV, og det ser ut som vi, sånn som det er nå, vil motta ca. 38,1 millioner kroner i integreringstilskudd, mot da budsjettert 32, altså 6 millioner mer i inntekter. Men vi ser også at flyktningssituasjonen begynner å slå ut på driftsutgiftene våre, spesielt på deltakere på introduksjonsprogrammet, som får sin undervisning oppe på Virk, hvor vi nå har en kraftig økning, og vi ser at vi kommer til å vi har budsjettert 5,1, men ved utgangen av perioden nå, så ser det ut som vi kan få mer kostnader opp i 3,5 millioner kroner hvis de fortsetter videre gjennom året. Og det er da altså i stor grad Ukraina-situasjonen, men også at de som går på programmet nå også ikke er ferdige etter to år, men gjerne går tre år også. Så de bruker lengre tid på å komme seg gjennom programmet. Innenfor helse og omsorg så er det bemanningsutfordringer, altså spesielt i hjemmetjenesten og på sykehjemmet. Og det er høyt sykefravær som gjør at de har en krevende hverdag å få levere de tjenestene vi leverer der. Men vi får det til å gå rundt, men det krever mye. Innenfor oppvekst der har vi også høyt sykefravær. Vi har kutta som skal gjennomføres innenfor oppvekstsektoren, gjøres jo som regel på høsten, så derfor så ligger vi litt høyt på lønnsutgifter gjennom vårhalvåret som skal tas inn, men vi ser nå at det er krevende, spesielt på Rise barneskole. Og vi ser at som følge av Ukraina-situasjonen så er det både i 2022 og foreløpig i 2023 kommet en del flere barn i barnehagene, som er bra. Men det gjør også at vi får økte utgifter på tilskudd til private barnehager, som ikke vi hadde budsjettert for. Så det er noe vi skal se på. Vi skal kjøre egne møter nå med helse og omsorg til mandag, for å gå litt nærmere inn i klingen på der. Og vi kommer også til å dykke litt inn i oppvekstsektoren, og kalle inn enhetsledere der, for å få kartlegge hvilke tiltak vi kan gjøre der sånn. På fellesområdene så er det som sagt lønnsavsetninger. Hvordan vil det gå når vi nå får utbetaling av læreroppgjøret? Hvordan blir lønnsoppgjøret i 2023? Det ser ikke sånn kjempelovende ut for arbeidsgivere i hvert fall. Det varsler et veldig krevende oppgjør. Eiendomsskatten, der har vi innført et nytt system som vi tok i bruk nå første. Det har vært utfordrende, men vi har fått ut eiendomsskatten, og det ser ut til å ha gått greit, og at den inntekten skal gå greit. På kapitalsiden så er det jo også spennende. Det er et rentemøte til neste uke, der det er signalisert at rentene vil gå opp. Foreløpig så ser det ut som vi klarer oss greit på rentene. Vi har tatt høyde for det som kommer, og avdraget ligger vi også an til å klare, men der er det jo minimumsavdragsordningen som styrer dette. Så foreløpig på finanssiden så ser det greit ut. Og sammen med skatte- og rammetilskudd. Vi er veldig spent på RNB når den kommer i mai, i forhold til hvor mye kommunene kommer til å bli kompensert for den økte prisveksten og forventet lønnsveksten som vil komme inn hver år.
men i utgangspunktet så skal jo staten kompensere dette. Skatteinngangen så langt har vi bare tall for januar, og det er en vekst på 0,1%. Det er jo lite, men samtidig så er det jo spådd av en negativ vekst i skatteinngangen på 9,1% fra 2022. Så forløpig så er det ikke noe spesielt å si rundt skatteinngangen. Disposisjonsfondet, vi går inn i året med 88,6 millioner kroner, 36 disponible. Vi har allerede i budsjettet vedtatt å bruke 18,8 millioner kroner gjennom kommunedirektørens innstilling, supplert med kommunestyrets tillegg på bruk av disposisjonsfond, samt to saker som allerede har blitt gitt bevilgninger fra disposisjonsfond. Og det gjør jo at vi da vil tære ca. 11 millioner kroner på disposisjonsfondet. Det som skjer videre her er jo at den frie delen av disposisjonsfondet her, hvis det går sånn, vil reduseres helt ned til 20 millioner. Så vi driver nå og tærer på disposisjonsfondet vårt med den måten vi drifter kommunen på, med høyere utgifter enn inntekter. Så vil Knut si et par ord om sykefravær. Det er en situasjon som vi ønsker å holde dere løpende orientert om utover i året. Så Knut. Ja, vi følger. Nå har jeg halvannen måneds bakgrunn i kommunen, da, og jeg er veldig opptatt av at ansatte er en sum av individer. Og da blir det liksom hva som ligger bak, der er jeg begrenset inn i det. Men i hvert fall de totaltallene. Nå tok jeg siste 12 måneder bare for å vise litt kurven. Øverste linje her. For så vidt markert med gult. Jeg har markert med gult de siste 2 månedene. Altså i år, så er totalfraværet inne på 13% i januar, og 11,5% i februar. Og så er det sånn diskusjon her om hva som er høyt og hva som er lavt. Det må betegnes som høyt, altså. Og jeg vet at det har vært svært høyt på enkelte steder i organisasjonen. Og så er det store spørsmålet, hva er årsaken? Er det noe, altså i hvilken grad er arbeidsplassen årsak? Og det andre er jo, vi jakter på restarbeidsevne. Vi vil gjerne at selv om de er syke, så skal de være så mye som mulig til stede. Så det er jo det fokuset vi har. Det jeg har forstått er at det er mye press flere steder, og jeg antar, uten at jeg kan si noe konkluderende og si noe sikkert, At det har en sammenheng med jobbsituasjonen, at de er syke. Og så er dette et fokus vi kommer til å ha og jobbe med, og har hatt lenge før jeg kom her, men som jeg fortsetter med. Jeg tok med korttidssykefravær, bare for å vise det litt. Det handler, altså det er det som er arbeidsgiverperioden, som er de første 16 kalenderdagene. Og hvis dere ser forholdet, så er korttidssykefraværet ganske lavt. 2,5% i januar, 1,5% i februar. Og det betyr at det store fraværet, det er langtidssykefravær. Og da er det todelt på det. Det ene er at langtidssykefravær er typisk individuelt, og da som kan skyldes helt andre ting enn jobben. Samtidig så sa jeg i stad at jeg tror det har sammenheng med jobben på flere, og da er det litt alvorlig når det er sammenheng med jobben, og det er langtid, det er ikke bra. Så vi følger det altså. Men det er veldig vanskelig for meg å være bastant på noe, og husk, det er sum av individer her. Det var sykefravær, og så er det jeg som styrer her, ja. Og så er det ansatte, altså disse individene. Oversikt over, og det er status, det er akkurat nå. Og det den sier er at totalt i kommunen så er det 616 fast ansatte personer. Jeg tok ikke med avlasterne, for det er egentlig litt spesielt. Selv om de regnes som et fast tilhørighet i forholdet til oss. 616 personer, og de utgjør 510 ansattandeler, som egentlig er riktig ord. Vi bruker å kalle det årsverk, litt sånn sleivete. Ja, hvis akkurat de personene jobber akkurat den ansatteavdelen gjennom et år, så blir det antall årsverk. Men ikke sant, altså
Og bare for å kommentere det, det synes ikke jeg var så veldig galt forhold. Jeg har sett større forhold mellom, større forskjell mellom ansattandel og personer. For det vi tilstreber er jo heltidsansettelse, ideelt sett, helt perfekt. Hvis du var, 100, hvis du var helt perfekte på heltidsansettelse, så skulle det vært 616 ansattandeler, da hadde alle vært helstilling. Men det er slett ikke så galt, mener jeg. En liten kommentar på det, det er at hvis dere ser på helse og omsorg, så er det drøyt halvparten av, av ansatte personer, litt under halvparten av ansatteandelene. Men når vi snakker om det med denne kurven som kommer til å gå oppover, eldrebølgen som ikke går ned, så er det altså halvparten i utgangspunktet nå, så det, vi har mye å si. Vi har fokus på det. Jeg tok også med summen av den øverste og lagt til midlertidige, som altså ikke er timelønte, lærlinger eller avlastere, så ser dere litt forskjell der. Det er, det er 9% av, av personene som da er midlertidige, og de utgjør 7% av ansattandelene. Det sier litt om dynamikken, og det er alltid naturlig med litt dynamikk, men det vi tilstreber er jo hele tiden å prøve å ha fast ansettelse som hovedgrunnlag. Det var litt sånn bare umiddelbart, med litt begrenset bakgrunn i kommunen. Det var HR-sjef Knut Oving, og så var det Halvor Halvorsen som er økonomisjef. Er det noen som har kommentarer, spørsmål til tema? Det var Kai Strat fra Høyre, det er Sara Segrov Rud fra Venstre. Ja, ordfører, takk for presentasjonen. Det er jo godt å se at vi detter ned på riktig side igjen da for 22. Men en ting som bekymrer meg litt i presentasjonen her, det er sykefraværet. Den var, gikk igjen, bemanning, vikarer, så langt i år, så klapp hoderegning 12%, altså det vil si at det er 70 mennesker borte hver dag, dere. 72 mennesker borte hver dag. Det ble også sagt på talestolen at vi tror at en del av dette er jobbrelatert på langtidsfraværet. Så spørsmålet mitt er da, gjør vi nå noen konkrete tiltak for å prøve å demme opp dette, eller få tallene nedover. Så det spørsmålet går vel til kommunedirektøren, og så får man se hvem som svarer. Så det er spørsmålet mitt. Takk. Ja. Da ser jeg vår HR-sjef er veldig interessert i å svare, skal vi si det sånn? Ja, klart. Vær så god. Igjen med begrenset lokalkunnskap da, men det som er viktig her, det er at den enkelt nærmeste leder er ansvarlig for den enkelte medarbeider, og de skal ha kontakt hele tiden. Så det er en løpende kontroll vi har med det. Og vi har også en rutine, det mener jeg vi har hos oss også, at, at leder skal ta kontakt, eller at det skal være kontakt mellom den sykemeldte og leder allerede første dag. Så det er en standard prosedyre å kontakte folk, og vi har kontrollen på det. Så var det litt sånn, det er løpende aktivitet på det, og så er det hva løfter vi når det er så høyt. Det er at vi har fokus på det, vi kommer til å jobbe med det. Arbeidslivssenteret til NAV kommer på et verneombudsmøte nå om noen uker, der vi også er med, og vi tar tak i det, definitivt. Jeg synes det er høyt. Fraværet. Ja, takk. Sara Segrov Rud fra Venstre. Ordfører, takk for to fine orienteringer. Jeg hadde bare noen bemerkninger, og det ene som Kai Strat var inne på var også noe av det jeg hadde merket meg. Og jeg lurer også på om i tillegg til at, for det høres jo betryggende ut dersom disse rutinene virker da. Så hvordan sikrer man seg at disse rutinene virker, og hvor aktiv er man på å bruke dialogmøter som man skal ha når sykemeldingen har vært en stund for å sette seg ned og nettopp tenke på de her tingene med restarbeidsevne eller muligheter for en viss tilbakekomst til arbeidet? Det er
en ganske viktig del, fordi man har lett for å falle ut av selve arbeidslivet hvis fraværet blir for langt. Så var det et par ting som gjaldt selve økonomipresentasjonen som jeg lurte litt på. Kanskje jeg... Og det var de økte utgiftene til de private barnehagene på grunn av flyktninger fra Ukraina. Altså, nå tenker jeg da at de både private og de kommunale barnehagene løser veldig viktige oppgaver, så jeg synes vi kanskje skal snakke på en litt annen måte om alle barnehager med litt respekt. Selv om økte utgifter i private barnehager øker kommunen sine utgifter. Man må ikke se på alle ting som et spørsmål om hva som er svar i Excel, tenker jeg. Og så lurer jeg også litt på sånn, måten man snakker om disse lønnsmidlene som må utbetales etter at Rikslønnsnemnda har hatt sitt fattet sin avgjørelse, som såkalt smeller inn. Det er vel avsatte lønnsmidler, vil jeg tro, som ikke er akkurat, det er vel ikke akkurat en bombe at de skal utbetales når det har vært en streik og man ikke kommet til enighet, selv om den enigheten har vi måttet vente lenge på. Det er alle mann alle. Så jeg antar jo at dette er avsatte lønnsmidler og at det ikke er bare noe som må tas fra disposisjonsfond eller noe annet. Det var to spørsmål som først HR-sjef svarer på. Var det ikke det? Det første var dialogmøter, ja. Så er det økonomisjefen etterpå. Det jeg kan svare på er litt generelt at vi har prosedyrer på hvordan vi skal følge opp, og det er regler for dialogmøter og så videre. I hvilken grad vi gjør mer enn det i kommunen her, det tør jeg ikke svare på ennå. Jeg er ikke så tett på. Men det poenget med at det kommer en terskel opp, og den kommer veldig fort for å komme tilbake, det er et kjempepoeng. Og det å ha god kontakt med en gang, og det at de bare kan komme litt på jobb, det gjør at, at den terskelen blir mye lavere. Det er et kjempepoeng med sykefravær, så det støtter jeg helt og fullt. Ja, takk skal du ha. Så var det økonomisjefen. Jeg oppfatter vel egentlig ikke noe mangel på respekt, men det kan være noen ord som kan oppfattes ulikt, men du må gjerne svare på det. Ordfører, ja, så til det første som Knut også kommenterer, så har vi også den møteplassen hvor vi også involverer bedriftshelsetjenesten og så videre. Så der følger vi jo de prosedyrene som foreligger når vi har oppfølging av sykefravær. Og så tror jeg også gjerne kommunalsjef for helse også ville kommentere situasjonen rundt sykefravær. Nå oppfattet jeg vel ikke helt at det var noen spørsmål, annet enn at det var en bemerkning på at det var dårlig språkbruk på læremidlene. Jeg oppfatter ikke at det var et spørsmål. Jo, om pengene var avsatt. Vi har avsatt 6 millioner som vi pleier å avsette. Og så er det spørsmål i hvilken grad enhetslederne har klart å forutsi hva resultatet av lønnsoppgjøret ble i rammene der. Sånn. Så vi får en ekstra belastning der i forhold til hva vi har budsjettert, tror vi. Men vi vet ikke kostnaden enda. Det får vi se i aprillønn. Så beklager jeg hvis begrepet smelle var feil. Det med tilskudd til private barnehager skjønte jeg heller ikke var noen spørsmål. Nei. Nei, fint. En kommentar. Da var det Per Christian Andersen, kommunalsjef helse og omsorg, som går dypere inn i sykefravær. Ikke alt for dypt. Ordfører, ikke alt for dypt. Jeg tror det er viktig å minne formannskapet om at helse og omsorg har en voldsom økning i etterspørselen. Og den kommer til å bli enda større i årene fremover. Samtidig så vet vi også, når Halvor legger frem tallene, at vi er forholdsvis strange ramme. Det som er hovedutfordringen vår nå, det er at vi ikke får inn folk i de stillingene vi lyser ut. Vi hadde ute 6-7 sykepleierstillinger nå for 14 dager, 3 uker siden. Ingen søkere. Det gjør jo at vi må bruke de fastansatte mye mer, og det fører til overtidsøkt overtid, og også et høyere sykefravær. Det er nettopp kommet ut en NOU som setter fingeren på akkurat dette. De utfordringene vi har nå
med å få tak i kvalifiserte folk som tidligere gikk på legene, men nå også går på sykepleiere, det kommer til å øke. De utfordringene blir større i årene fremover, også med en økende antall ledere. Det vi har gjort, det er at vi 1. mai, da ansetter vi en sykepleier i 40% stilling som utelukkende skal jobbe med rekruttering og kompetanse opp mot utdanningsinstitusjonene og innad i kommunen. Det tror vi er et godt tiltak for å gjøre noe med det. Men det største utfordringen vår nå i forhold til det vi legger fram, det er at vi ikke får tak i folk. Også. Og det er også en ting som kommunene rundt oss sliter veldig med. Absolutt, er vi i samme båt med nesten hele Norge og Europa. Flere spørsmål og kommentarer, det ser jeg ikke. Da takker jeg for orienteringene og de svarene dere har gitt. Da er det bare en kort orientering til, som kommer fra Einar Brønnlund, vår nye næringssjef, som skal si litt om hvem han er, og det kan vi gjøre i formannskapet, siden vi ønsker at du kommer her i alle møter, og at det blir en fast post rundt næring og næringsutvikling. Vær så god. Ja, takk, ordfører. Ja, dette er jo ganske spennende, da. Jeg har vel en litt sånn langsom start på den jobben, og fra og med sånn cirka, ja, 50% sånn cirka i april, og så 100% fra 1. mai. Men jeg er litt sånn frem og tilbake i øyeblikket. Jeg er på prosjekt i Tyskland i øyeblikket, og forresten jobber med tung industriell utvikling der. Jeg er faktisk mye i Emden på ID4, og jobber med prosjektutvikling på montasjelinjen der, og digitalisering og slikt. Men hvem er jeg, lurer dere litt på. Kanskje først, jeg prøvde en gang å få en karriere ved dette bordet her i kommunen. Jeg var i Ski, da var jeg på gymnasiet, og det jeg greide, jeg ble kumulert høyere enn mattelæreren min. Det var min suksess, men det ble ikke mer karriere enn det i kommunestyret i Ski kommune. Så mer erfaring enn det har jeg egentlig ikke fra kommunearbeidet. Men hvem er jeg da? Jeg er født i Trondheim. Jeg er ikke akkurat trønder, men jeg har, ja, barndommen, barneskolen var vel i USA, Seattle. Har vokst opp på Sigerud i Ski kommune, og etter militæret så gikk jeg på NTH, marinteknisk. En liten jobb i Statoil, den gang Statoil, ikke Equinor, før jeg dro til Barcelona i Spania og tok en MBA. Og på vei tilbake til Norge så tenkte jeg at det kunne være greit å lære et annet språk enn spansk. Og landet i Tyskland og ble der noen år. Og familien ble etablert der. Og min bakgrunn er jo da fra cirka, ja, pluss minus 15 år som konsulent. Jeg har jobbet mye i et større amerikansk selskap. Tvers over Europa og også i Asia, med industriell utvikling, organisasjonsutvikling, restrukturering, tung industriell restrukturering. Var blant annet i et av murene åpnet, var jeg noen år i DDR og jobbet med omstruktureringen i tungindustrien der, og det førte også til at jeg gikk over i lederposisjon for ca. 15 år siden, og jeg har vært operativ ansvarlig og CEO for de to tyske verften som hørte til Aker, henholdsvis Kværner den gangen. Og var der i noen år, og så har jeg vært ledet i forskjellige roller i datterselskap for MH Wirth, det er jo kjent fra Kristiansand, og ledet den tyske delen der. Vi hadde vært ca. 250 millioner år i omsetning, som pluss minus, som mellomstår tysk bedrift, og med klassisk laget ting da. Så jeg er vant til å lage ting. Og vært inne i alle tunge operative prosesser, engineering, produksjon, innkjøp, på økonomisiden også. Så det jeg bringer med meg, tror jeg, er en god forståelse for industri, med perspektivet fra industriell utvikling, og om bedriften er stor eller liten, så er det ofte de samme problemstillingene man har. Og klart, jeg har et perspektiv som er litt utenifra, men det er kanskje litt sunt også å bli utfordret, både meg selv, men også dere for den saks skyld, hva bringer byen og kommunen videre? Og det er veldig mye av det samme i alle steder rundt omkring, i hvert fall i vår vestlige del av verden, og det er, tror jeg, det er det grønne skiftet. Hvordan kan du utnytte det og bli attraktiv som et sted å flytte til? Det er digitalisering,
apropos mindre arbeidskraft, du må gjøre mer med færre, og hjelpe næring til å gjøre det. Og så er det også det med kompetanse som er ekstremt viktig. I min bedrift hadde vi jo da opp til 30 lærlinger for eksempel. Så det å utdanne folk både på alle nivåer med de midlene man har i kommunen eller regionen er ekstremt viktig. For uten kompetanse er vi ingenting. Og så tenker jeg litt på hva er det som differensierer Risør. Det tør jeg ikke å svare på helt enda. Men vi må gjøre ting som er litt annerledes enn nabokommunen og området. For ellers, hvorfor skal man komme hit? Vi vil bli bedre med alt. Og da tror jeg ikke det er bedre å bare være i Østre Agder eller Agder. Vi må være bedre i Norge. Og sette oss høye mål, men jeg må jo begynne først å forstå hva kommunen egentlig er for noe først. Og så har jeg også valgt å flytte hit og bidra. Og det synes jeg også er spennende å være en del av kommunen fremover. Tusen takk. Ja, takk. Takk for noe. Du skal slippe spørsmål og kommentarer nå. De kommer senere på ulike temaer. Veldig fint å få en presentasjon. Da, før vi går på saklista, så tar vi 3-4 minutter på en oppkobling på neste PC-bruker, og den pausen begynner nå. Da fortsetter vi med sakene, og vi har slått 2 høringer inn i én sak. Det kan muligens bli litt forvirrende, men det får vi jo bare prøve å rydde opp i. Og det er innspill fra Risør kommune til regional plan for senterstruktur og handel, og regional plan for mobilitet. Og Rødt har spurt om vi kunne få en representant fra Agder fylkeskommune til å gå igjennom saken. Og det har vi fått, heldigvis. Manuel Birnbrick er her, og han gir en innledning. Han vil også være her under saksbehandlingen, og eventuelt kan bidra med svar på spørsmål som vi måtte ha sammen med kommunedirektøren. Vær så god, Manuel. Takk, ordfører. Veldig gøy at dere ønsker å høre litt mer om den planen. Jeg er da rådgiver i Agder fylkeskommune og leder arbeidet med plan for senterstruktur og handel. Og jeg skal si at den planen har skapt overskrifter allerede, til og med forsiden i Agderposten. Og da var det i hvert fall miljøer i Arendal som hev seg på dette, at vi kun har fortsatt et regionsenter, kvadraturen, og at alle andre er likeverdige kommunesenteret. Pluss at vi har hatt en del, veldig mye faktisk, i lokalavisen i Tvedestrand om den grensstølsaken og handel der, som henger sammen med den planen. Bakgrunnen for at fylkeskommunen utarbeider en regionalplan for senterstruktur og handel, det er jo ikke noe revolusjonært. Alle fylker i Norge har en plan på dette med senterstruktur og handel. Og de er egentlig ganske like i innretning, og Agder har jo faktisk 2 av de, en for Vest-Agder fra 2003, som begynner å bli litt gammel, og en for Øst-Agder fra 2015. Så begge to gjelder frem til den nye planen er vedtatt. Og i tillegg har vi arealtransportplanen for Kristiansandsregionen, Arendalsregionen, og alle disse sier litt om handel og etablering av tjenester, og det kan bli litt uoversiktlig for omverdenen. Og derfor har fylkespolitikere bestilt en ny plan. Og her er da det viktigste lysbildet, så det er det eneste jeg håper dere klarer å huske fra min presentasjon, fordi det er det som, hva vil vi egentlig med den planen? Fordi det er fort gjort å glemme seg i det juridiske her, men det er jo noe som alle i Agder er enige om, at vi skal skape attraktivitet, liv og arbeidsplasser i de by-, tettsteds- og bygdesentre i hele Agder. Utviklingstrekk innen handel lå litt til grunn. Bare det kunne jeg snakket en halv time om, men det kan jeg ikke nå. Så veldig kort, hva er det viktigste som skjer innen handel i Norge og i Agder? For det første, det er blitt etablert veldig, veldig mye handelsareal i Agder i løpet av de siste 20 årene. Og når vi setter det i forhold til befolkningstallet, mye mer enn det som er gjennomsnittet for Norge. Og spesielt i 2011 og utvikling av utvidelse av Sørlandssenter og så videre. Og samtidig, det vet vi fra folkehelseundersøkelsen, er innbyggerne i Agder fornøyd. Ja, faktisk veldig fornøyd med tilbudet av både butikker, spisesteder, service. 38% av alle Agder sier dette er bra, eller svært bra. Og Risør ligger nesten nøyaktig på gjennomsnittet der. En er faktisk mer fornøyd her enn i Tvedestrand. Ja, og så bruker vi som forbrukere fra år til år mer og mer på både kjøp av varer,
også på grunn av prisstigning, men enda mer, eller veksten har vært enda større på det vi bruker på tjenester. Og i 2014 har vi for første gang brukt mer penger på tjenester enn på varer. Netthandel øker og øker fra år til år. Akkurat nå er 14% av omsetningen i Norge innen handel er fra netthandel, og ingen tør å si hvor dette kommer til å ende. Noen mener kanskje vi havner på 60% av alle omsetninger om noen ti år, men det er ingen som vet. Og det som er også interessant, til tross for at vi har etablert masse handel, så har ansatt utvikling innen handel i Agder faktisk gått ned. Det er jo interessant. Og så er det stort press på utbygging av nye handelskonsepter langs E18, E39, og vi har bransjeglidning, sånne konsepter som Biltema og mange andre som selger en hel haug med produkter, og det er vanskelig å putte de i en skuff og si det er egentlig dette de handler med alt mulig. Hovedgrepene i senterstrukturplanen, forklart på bare et lysbilde, vil være sånn at etablering og utvidelse av både detaljhandel og besøksintensive tjenester er kun tillatt i de 125 by-, tettsteds- og bygdesentrene fordelt i hele Agder. Og det er handel som krever mye areal, kan i tillegg tillates i handelsområder, som er definert i planen. Det er noen helt konkrete kart i planen som viser hvor disse sentrene er. Dette er den digitale versjonen. Og når det gjelder Risør, så har jeg bare tatt med det som er inne fra denne kommunen i senterstrukturplanen. Selvfølgelig er det Risør sentrum. Og i retningslinjen til planen, så er det det som da er lov. Og det som er lov i Risør sentrum, akkurat som i alle andre kommunesenter i Agder, det er egentlig at det ikke er noen begrensninger. Når kommunen først har avgrenset dette er vårt bysentrum, så kan en gjøre som en vil. Det er jo fint. Bygdesentra, det er på en måte det laveste nivået. Og der er det de to. Jeg vet faktisk ikke hvordan jeg uttaler det riktig. Hope, Søndeled. Hope og Søndeled. Og bygdesentra, de skal være dimensjonert for å dekke bygdas behov, og ikke noe mer. Og det er tillatt opp til 3000 kvadratmeter detaljhandel totalt i et bygdesenter. Men så har jeg jo sett på saksfremlegget fra kommunedirektøren fra Risør, og en foreslår jo, er ikke dette egentlig et nivå over lokalsenter? Og etter å ha sett litt nærmere på begrunnelsen, så tror jeg administrasjonen, kommunedirektøren her, har rett. Så jeg kommer til å foreslå overfor min prosjektgruppe at jo, det er egentlig lokalsenter, fordi de oppfyller kravene til et lokalsenter, og forskjell til et bygdesenter, da kan en etablere enda mer enn 3000 kvadratmeter totalt, hvis dette er fastsatt i kommunalplanen. Så det er igjen opp til kommunene, egentlig. Når det gjelder områder for handel, er det kun ett område som er med i Farise, det er Østerbø, som også har vært med i Øst-Agder senterplan, så vi tenkte det ville vært rart å ikke ta det med i den nye planen også. Men ikke noen av disse store regionale handelsområder. Det er det kun to av, Sørlandsparken og Stoa. Og så har inntrykket mitt vært at Tvedestrand ser for seg at Grenstøl kanskje også nesten burde vært sånn regionalt handelsområde. Men det står ikke i planen, ikke sant? Det er bare Sørlandsparken og Stoa som er de store regionale handelssentrene. Og da skal det være lov med handel, helst med en minimumstørrelse på 2000 bruksareal, hvis ikke annet er bestemt i kommunale planer, og ikke noen tjenester. Og det ble allerede kommentert av noen, ja, vi må også ha tjenester i handelsområdet i høring. Dette er også noe av det viktigste her, fordi dette er såkalte regionale planbestemmelser som står i plan, og i motsetning til hele resten av planen, som kunne retningslinjer og annen tekst, så er disse juridisk bindende for kommunen, for næringslivet og så videre. Så det bør en se spesielt på i høring, om en er enig i det. Og det er egentlig det samme som jeg sa allerede. Handel er kun tillatt i disse region, kommune, bydels, lokalsenter, bygdesenter og handelsområder. Men det er opp til kommunene å avgrense sentrum. Så det er unntak. En kan også etablere små dagligvarebutikker opp til 1000 kvadratmeter utenfor. Da tenker vi på sånne, ok, må være lov å ha en matbutikk også et sted som er så lite at det kanskje ikke er et bygdesenter, og litt sånn øvrig detaljhandel som betjener et lokalt miljø. Så det er en viss åpning der. Og når det gjelder planbestemmelse for tjenestyting, så er det nesten akkurat samme tekst. Eneste forskjell er
Det er lov i disse sentrene, men ikke i handelsområder, foreslår vi da. Med unntak fra tjenestyting til en viss størrelse, så betyr det nærmiljø kan også etableres utenfor sentrene. Og veiserviceanlegg er jo naturlig å etablere langs E18, E39 for eksempel, og hovedveiene. Plans virkning. Alle planer, også de som ikke har planbestemmelser og retningslinjer, de må jo kommunen og staten og fylkeskommunen selv legge til grunn i sin planlegging. Retningslinjer ikke rides bindende, og alle regionale planer vil alltid kunne brukes som grunnlag på innsigelse. Sånn er det bare i plan- og bygningsloven. Men regionale planbestemmelser som er presentert i stad, de er da juridisk bindende. Det vil si at kommunene ikke får lov å gjøre noe som er i strid med disse bestemmelsene uten samtykke fra Agder fylkeskommune. Så det er dette med samtykke, ikke sant? Det er jo fortsatt en mulighet at kommunen kan etablere noe som egentlig er i strid med denne planen, og da har kommunene to muligheter. Enten avklare dette på en helhetlig måte gjennom revisjon av kommuneplans arealdel, ikke bare sånn tilfeldige detaljreguleringer, men en god demokratisk prosess, kommuneplans arealdel, eller en kan, som en kan gjøre i dag, søke fylkeskommunen, eller konkret fylkesutvalget behandler de sakene, om samtykke til å avvike fra planen. Uansett bør det være godt belyst hvorfor en ønsker dette. Ellers, det har jeg ikke tid å gå gjennom, jeg viser bare det også retningslinjer i planen, som ikke er ridig spinnende, men som også er viktig at en ser litt på. Og så, hva er egentlig nytt med planen? Nytt er at vi ikke lenger har sånne helt konkrete kart som på venstre side som viser dette er Risø sitt sentrum. Det har uansett de fleste kommuner allerede innarbeidet i sine planer, og det kan kommunen da styre. Og vi har også foreslått å ta vekk den såkalte forbudskorridoren. Her i dag er det ikke lov med en eneste kvadratmeter handel langs E18. Men vi tenkte det er egentlig ikke nødvendig, fordi vi sier jo allerede det ikke er lov å etablere noe utenfor sentrene som er definert i plan, og da vil det fortsatt ikke være lov å ha masse handel langs E18 eller E39. Noen innspill så langt i høring, det er ikke kommet så fryktelig mange innspill. De fleste vil kommunen behandle nok sånn i disse dager og mot slutten av mars. Noen ting som ble kommentert spesielt fra Østre Agder, at fylkeskommunen tar ikke tilstrekkelig hensyn til de store endringene som kommer med Morrow, Biosyn. Noen vil ha flere bygdesenter og lokalsentre som vi stort sett vil være positive til hvis det passer. Og noen mener vi bør ta inn flere handelsområder som ikke er nevnt i høringsforslaget, som for eksempel Lone Lier i Kristiansand kommune, Grenstøl selvfølgelig, Tvedestrand, Kjerlingland i Lillesand kommune. Noen ønsker seg tjenestyting på Sørlandssenteret, som aldri har vært lov, men plutselig ser det ut som at det åpnes for det, både fra kommunepolitikere i Kristiansand og av våre egne fylkespolitikere. Og ellers, som det er vanlig i en høring, litt sånn sprikende. Når en leser avisene, så kan en få inntrykk at det kun er negative ting til planen. Det er det også, men det er også positive tilbakemeldinger og veldig konstruktive tilbakemeldinger som kan gjøre planen bedre. Noen mener den er for streng, andre mener den er for liberal. Dere kan kanskje tenke dere hvem som mener hva. Så har jeg noen, på en måte noen bonusbilder om noen refleksjoner rundt handel på Grenstøl, men det er kun hvis dere er interessert, hvis ikke dere allerede har diskutert det nok og virkelig er lei av det, da hopper jeg rett på sluttlysbildet om spørsmål som kom fra Rødt. Ja, det er tre-fire minutter ekstra, ikke så veldig mye. Ja. Tvedestrand kommune har gjort noe som ingen av mine kollegaer noen gang har opplevd før en kommune har gjort. De utarbeidet ikke høringsuttalelsen sin selv, men har gitt oppdraget til konsulentselskapet Henning Larsen å lage en større rapport. Selvfølgelig formelt har jo også kommunedirektøren laget et saksfremlegg, men den viser egentlig stort sett bare til den rapporten. Og noen av dere har sikkert lest den, den er jo offentlig. Det som er litt så interessant, det er mye kritikk som dere ser her. Mener planforslaget har vesentlige mangler når det gjelder kunnskapsgrunnlag, det andre har jeg nevnt allerede. Ja. Så det er jo ganske, ganske negativt, og selvfølgelig ønsker en jo å ha handel på Grenstø. Det konkluderer også rapporten på, at det vil være en bra ting. Men en er enig med planforslaget at tjenester ikke bør tillates i handelsområdet. Og det
en av de få tingene denne rapporten er enig med planen vår. Men det som er interessant, er rapporten bruker mesteparten av sidene på å kritisere kunnskapsgrunnlaget til senterstrukturplanen, men veldig lite på begrunnelsen på det som egentlig er konklusjonen på rapporten. Rapporten konkluderer på at det ikke er noen negative konsekvenser av handel på grenseøl for Tvedestrand kommune. De har ikke sett på nabokommune, men for Tvedestrand kommune mener da den rapporten, nei, dette har ikke noen negative konsekvenser. Men jeg mener da at litt sånn tynn på analyse og begrunnelse, synes jeg i hvert fall, andre kan kanskje mene noe annet. Og som sagt, den sier ikke noe om konsekvenser for Risør og andre nabokommuner. Jeg har tatt med dette bildet som er fra presentasjon som God Driv, som utbyggeren for dette handelsområdet på Grenstøl. Det er noen av samarbeidspartene som God Driv samarbeider med, og de har etablert handelsområder andre steder. Så det er jo at de aller fleste vil være kjent for dere, sånn typiske handelskjeder. Og så har jeg rammet inn de. Det er ikke sikkert at alle de kommer. Det eneste vi vet nå er at Byggmax, at det har gått en avtale med Byggmax, at de skal komme der. Alt annet er i det blå. Det er i hvert fall det som jeg har hørt. Men teoretisk kan alle disse komme, fordi det er samarbeidspartner til God Driv. Og de som jeg har rammet inn, det må jeg være litt sånn obs på. Nå kjenner jeg ikke butikkstrukturen i Risør sentrum, men i de fleste tilfeller vil mye av det som disse selger være produkter som vanligvis selges i et klassisk bysentrum, og kan da komme i konkurranse. Og ikke konkurranse noe negativ, men det kan jo ha negative konsekvenser. Men kanskje mer for Tvedestrand selv enn Risør, men også for Risør. Poenget mitt er, jeg synes ikke rapporten konkluderer bastant på at det ikke er noen negative konsekvenser. Jeg skal ikke si det motsatte at det har det, men litt sånn, det er en usikkerhet der. Hva sier andre enn Henning Larsen om dette? Det er egentlig stor enighet på forskningsfronten at lokalisering av handel og tjenester utenfor bytettsels- og bygdesentrene bidrar til å svekke sentrenes attraktivitet. Det har blitt påpekt i veldig mange rapporter i løpet av de siste årene. Så det er verdt å merke seg. Og at lokalisering av handel og tjenester, det bør ikke skje tilfeldig og basert på enkelt initiativ, men vurderes grundig gjennom gode demokratiske prosesser, helhet i planprosesser som kommuneplan for eksempel, eller hele regionen under ett. I alle rapporter som jeg har lest, fant jeg kun én fra 2014, fra min økonomisk, som konkluderte på at det kan ha positive effekter med å etablere handel utenfor sentrene. Og det som er konklusjonen fra den rapporten der, at store handelsetableringer gir en positiv netto omsetnings-, verdiskapings- og sysselsettingseffekt, både for kommuner for utbyggingen finner sted, og for regionen rundt. Samtidig lurer jo de som har skrevet rapporten på hvordan kan det ha seg. Det kan egentlig bare skyldes enten så stjeler en omsetning fra naboregioner, eller så fører disse handelsetableringer at de genererer helt ny konsum som ikke hadde kommet hvis ikke en hadde etablert disse nye butikkene. At de er så attraktive i seg selv at folk handler mer. Men så står det også litt, og det er en veldig seriøs rapport, fordi de påpeker selv på begrensningen på rapporten, at rapporten sier ikke at det ikke er noen negative effekter i det hele tatt. Det kan skje fortrenging av annen handel lokalt eller regionalt av disse nye handelsområdene. Så isolert sett kan det også gi negative effekter. Men som sagt, hovedkonklusjonen i denne ene rapporten, positiv. Og så var jeg gjennom dette med Grenstøl, og da har jeg fått oversendt spørsmål fra Rødt-politikerne som jeg ønsker å prøve meg på et svar på. Det er for det første, hvordan kan denne planen som jeg i dag presenterer bidra til å styrke handelen i Risør? Og da er egentlig det som jeg ønsker å svare på, ved å peke konkret på steder, den er enig om at det utvikling skal skje. Ikke overalt spredt i hele Agder, men det skal skje på konkrete steder som en er enig om skal være definert. Og at en bør begrense utvikling av nye handelsområder, og styring gjennom helhetlige planprosesser, det sa jeg allerede. Det andre spørsmålet fra Rødt var hvordan kan regionalt samarbeid styrkes?
Og der har jo Rødt i Risør foreslått, ja, hva med en egen regional plan eller handlingsplan for Østre Agder? Det er jo noe som sto i regional planstrategi til fylkeskommunen. Der har fylkespolitikere vedtatt, jo, vi utarbeider en regional plan for Østre Agder, samme som for Lister, der vi har gjort det før, hvis kommunene ønsker det. Og så kom det aldri et formelt ønske fra Østre Agder kommunen om å utarbeide en plan, en var mer opptatt av Morrow og utarbeide industristrategi, så det er den som kom. Nå oppfatter jeg at det kanskje bør spilles inn en gang til, at en kanskje ønsker en ny plan for Østre Agder, en sånn samfunnsplan som vi har utarbeidet for Lister-regionen, og kun for Lister-regionen så langt. Ja, og hvordan kan fylkeskommunen bidra med ressurser for å styrke handelen i Risør sentrum og i tettstedene her? Der tenker vi, det er mange måter å gjøre det på, i tillegg til å følge opp planen, men også følge opp handlingsprogrammet der det står at vi ønsker å samarbeide med kommunen om kompetanseheving, om utvikling av handel, og vi har jo stedsutviklingsmidler, ikke sant, som også Risør har søkt om tidligere. Og så er det satsinger på nærbutikken, som Merkur-programmet for eksempel, som en kan kanskje se litt på, er det noe mer en kan gjøre for å styrke disse veldig sårbare småbutikkene? Noen av disse måtte jo stenge rundt omkring på grunn av strømprisene. Ja, og det var det jeg hadde. Takk. Tusen takk for presentasjonen. Jeg tror vi da åpner for både innlegg og spørsmål. Og det gjelder begge planene. Og så ser vi hvem som skal svare på det, eventuelt. Det var altså, jeg skal ikke nevne alle punktene som kommunedirektøren foreslår. Det gjelder en del punkter på plan for mobilitet, og så en del punkter for plan for senterstruktur og handel, som ligger i innstillingen. Og det, særlig på senterstruktur og handel, så er det mange punkter, men da åpner jeg for innlegg. Det var Viktor Hauge fra Senterpartiet. Ja, ordfører, det er en par ting jeg stusser på. Det ene er jo at man definerer Kristiansand som regionsenter for hele Agder. Vi her i øst opplever vel ikke å være i samme region som Kristiansand i det hele tatt. Og vi er de 8-9 kommunene her i øst, vi er nærme oss 100 000, og før morgen er på plass så er vi over 100 000 innbyggere, så det er en smule, for å være litt flåsatt, litt arrogant å utelate Arendal som en regionsenter. Det var det ene. Det andre er at i eksisterende plan så har vi Sørlandssenteret, vi har Stoa som handelsområder, men vi har også Broklandsheia, og den er fjernet nå, og så snakker man om Grenstøl i stedet. Altså der er halvannen mil fra Stoa til Grenstøl, og så er det 3-4 mil fra Stoa til Broklandsheia. Det bygges ut veldig i Bamble, og skal man demme opp i denne regionen for det, så er det i mitt hode Broklandsheia som er det riktige å peke på da, og ikke Grenstøl. Og derfor stusser jeg på at det er fjernet. Ja. Jeg oppfatter at det lå noen spørsmål i det. Så Manuel, vil du kommentere det umiddelbart? Ja, vær så god. Ja, dette med kun ett regionsenter, det har flere påpekt allerede, så det må vi definitivt ta en ny vurdering på. Sant? Det var nok så unisont egentlig fra Østre Agder kommunene. Så det selvfølgelig, det tar vi en ny vurdering på, det kan jeg si med en gang. Og bare en sånn liten opplysning, Brokelands her er ikke fjernet fra planen, det er foreslått som lokalsenter i planforslaget. Og jeg vet at dette er kjempevanskelig, fordi egentlig så har vi jo definert det stedet der kommunehuset ligger, som skal være kommunesenteret. Men akkurat i Gjerstad kommune så er det en veldig spesiell situasjon. Det er ikke veldig mye som skjer i kommunesenteret,
hvis vi definerer det sånn, men kommunen selv mener egentlig at nei, egentlig er brukerland, sier vårt kommunesenter, det er egentlig der vi bør få lov til å gjøre alt vi vil. Nå har vi ikke mottatt noen høringsuttalelser fra de enda, men jeg tror de kommer til å påpeke dette og kanskje ønske seg noe annet, men akkurat den viser litt at det er, hver kommune er litt sånn individuelt, og det er vanskelig å finne noe som passer for hele Agder, men som vi nødvendigvis må prøve oss på i en regional plan som ønsker å favne hele Agder. Takk. Mangler det et svar? Nei. Ja, da kan du få den nå. Viktor Hauge, Senterpartiet, replikk. Når det gjelder Gjerstad og kommunesenter og Brokelandseia, så er vel kirkebygda, det er vel indremedisinsk at det er definert som kommunesenteret. For verden rundt så er det jo Brokelandseia. Og det bør avspeile seg i regionplanen, uavhengig av snevre definisjoner. Takk. Det er det som ønsker ordet? Nei? Jo, Kai Strat fra Høyre. Ordfører, det var i vår kommuneplan så har vi jo definert to sentra, Hope og Søndre. Og det var en ting som jeg reagerte litt på, og det var at når det skulle være en etablering, så er det behovene til bygda. Du brukte det uttrykket. Og vi er jo en kommune som er en stor besøkskommune. 6700 innbyggere. Sommeren så er vi 20, 25000, kanskje 30000 hver dag. Vi vet at tar du butikken i byen, så er 70% omsetning over 3 måneder. Ta bare et helt konkret eksempel. Båtopplag, og du er også inne på det selv også, at dette er jo sånn glidende, hvor man selger tjenester og yting, og man selger da detaljhandel, for eksempel med båt og motorer og så videre. Det er en stor næring i Risør. Og ut på Hope, og helt konkret der, så har vi en liten familie som har vokst veldig på grunn av at det er mye hytter og så videre. Så spørsmålet mitt er da, hvis vi skal ha noen nye etableringer, er det det som skal være førende, at det er da liksom behovet til den bygda? For vi har jo et mye større nedslagsfelt når vi tenker da etableringer og de som driver etableringer. Forstod du spørsmålet mitt? Ja, takk. Jeg lurer på om du, takk skal du ha. Jeg vil kommentere på det med en gang, Emanuel. Igjen viser dette spørsmålet at det er vanskelig å finne noe som passer for hele Agder. For eksempel har jeg også hyttekommunene i Indre Agder påpekt, ja, men hva med oss? Vi har jo masse folk som handler, la oss si, Borteli, Hovden og så videre, som ikke bor der, men de gir jo grunnlag for noe mye større. Men som sagt, umiddelbart så tenker jeg at administrasjonen i denne kommunen har rett, at det i hvert fall ikke passer med å kunne definere som bygdesenter, men at det er lokalsenter, så der går det jo et hakk opp, og det kan være lov å etablere mer enn 3000 kvadratmeter der, når dette er fastsatt i kommunens egen plan. Så da, vi ønsker å styrke alle disse små sentrene, ikke sant? Med den planen vil vi jo heller unngå at vi hele tiden etablerer nye sentre, men Sønnelen og Hope, de er jo der allerede, det er de vi ønsker å styrke, og hvis dere mener at en bør omformulere litt for at nettopp dette skjer der, så kan dette jo spilles inn. Vi mener at denne planen gir rom for å etablere det som både de som bor der har behov for, men også turistene som er der sommeren eller når det måtte være. Selv om det står litt snevert i definisjonen, men ja. Vi kan jo også være litt romslige i fylkeskommunen av og til, så lenge det passer med formålet med planen, ikke sant? Ja. Det er jo formålet med planen som er det viktigste. Ja. Nå har vi det i opptak, så... Det var Knut Henning Tygesen fra Rødt. Takk skal du ha. Ja, takk for en fin orientering. Jeg tenkte skulle bare kommentere litt grann som grunnlag for kanskje å få et svar eller en kommentar tilbake. For det første så vil jeg si at jeg synes det er veldig bra med disse to, eller disse planene som kommer nå fra fylket, fordi at det understreker behovet for samarbeid og se ting i sammenheng.
Og i Rødt er vi veldig opptatt av å kunne styrke det regionale samarbeidet i Østregionen. Så de planene, de understreker det. Og det tror jeg det som er veldig positivt ved det som vi har på bordet her i dag. Det andre, det er at vi har jo hatt en diskusjon om dette før jul, om problematikken rundt dette her i Risør, i forbindelse med Grenstøl og etableringen av en kjøpsenter og sånn, som er 2-3 ganger over det som er vedtatt i plan. Og da ble det sagt i kommunedirektørens innstilling at vi må se på mulighetene og ikke begrensningene. Og oppfattet da begrensninger på Grenstøl, at det måtte vi ikke se på. Jeg oppfatter det som at dette er generelt sett et godt munnhell, å se på mulighetene og ikke begrensningene. Men i disse planene, og spesielt den med kjøpesenterplanen, eller sentrumsplanen, eller planene for å styrke sentrum og begrense utviklingen langs E18, her er det nettopp å se på både mulighetene og begrensningene. Altså for å få en utvikling som er i tråd med målsettingene for å utvikle byene og småstedene som allerede har etablert handel og miljø, så er det en fordel å begrense utviklingen av handel i kjøpsenterhandel langs E18, og øke mulighetene for å øke handelen i tettstedene. Så helt til slutt så vil jeg også trekke fram det som jeg opplevde som hoveddiskusjonen da vi hadde den i kommunestyret sist, når det gjaldt utviklingen på Grenstøl. Og det er at noen mener da at det er en fordel å ha utviklet en økt handel på Grenstøl. Egentlig at Tvedestrand kan gjøre hva de vil. Sånn opplevde jeg det. Mens vi var mer på at det vil kunne gå utover, altså en økt handel der vil kunne gå utover utviklingen av handel i Risør og Søndle og på Hope. Og for så vidt også i andre steder i Østregionen. Så om du kan kommentere litt den problemstillingen der. Og da var det liksom at det er bedre da å kjøre bare til Grenstøl og handle der, enn å kjøre til Grenland eller til Arendal for å handle i Grenland. Og egentlig det var uheldig at den ikke ga Tvedestrand fritt spillerom på Grenstøl. Ja. Takk skal du ha. Nå gikk jo du ganske grundig gjennom det med Grenstøl, men du må gjerne kommentere ytterligere ut fra det som Knut Henning Tygesen la fram. Og litt ut fra problemstillingen. Det hindrer oss å kjøre enda lenger for å handle et sted, og flytte handelen til et sted lenger unna. Det er tross alt et bo- og arbeidsmarked der mange jobber i Tvedestrand og bor i Tvedestrand og Risør og om hverandre. Og kanskje også litt på en slags sånn hovedoverskrift på hvorfor vi regulerer dette her, litt i tråd med Agder fylkeskommunen og våre mål om å få ned klima og utslipp, som er veldig tydelige, og som kanskje går på at ikke du skal handle så mye i det hele tatt. Men det er jo altså å gjøre det vanskelig. Men her er det jo, som jeg oppfatter det, i større grad å styre handelen mot ulike områder. Men du må gjerne kommentere det også i den sammenhengen. Mm. Det som representanten Tygesen har pratet litt om, det er jo faktisk det som også den rapporten på Henning Larsen påpeker, og det kan virkelig være et godt argument for Grenstøl. Det er egentlig et av hovedargumentene at
hvis en etablerer en litt sånn større handelsklynge der, så vil befolkningen som bor litt lenger øst i Agder heller kunne stoppe på grensen enn å ta hele veien til Stoa. Det vil jo aldri være et like mangfoldig tilbud på grensen enn på Stoa, så noen ganger må en likevel videre til Stoa, men på det mest nødvendige kunne det faktisk ført til mindre biltrafikk. Da er dette sagt, men nå er jo dette med mindre biltrafikk, det er ikke det eneste argumentet. Selvfølgelig ønsker vi å få ned klimagassutslipp, det er et av hovedmålene til Agder fylkeskommune, men det som er litt sånn nytt, som kom veldig sterkt nasjonalt og internasjonalt, naturavtalen og så videre, at vi kan ikke fortsette med å bruke og bygge ned arealene sånn som vi har gjort i alle år. Så hvis vi sier ja, eller hvis vi hadde sagt ja, eller bekymringer, altså vi sier ja til grensstøl, ok, da har politikere sagt sitt, men da kan jo hver eneste kommune langs E18 med full rett si, ja, dere har sagt ja til handel på grensen, vi vil også ha vår nye handelsområde på Kjerlingland, men med hvilken rett skal da politikere plutselig mene noe annet? Og da kommer vi i en situasjon som kan være litt sånn vanskelig, da blir det i hvert fall kannibalisering og stor overetablering av handel på Agder. Vil jeg tro, hvis vi på en måte, eller hvis politikere er positivt til alt som popper opp. Og våre fylkespolitikere, de har litt sånn, hva skal jeg si, de har vært positivt til noen ting, og negativt til andre ting. Det glemte jeg å si. Status for grensstøl er nå, fylkesutvalget har vedtatt, vi er positive til grensstøl, og så har statsforvalten påklaget det vedtaket. Så da behandlet fylkesutvalget på nytt, nå på tirsdag, har bekreftet sitt vedtak, vi er fortsatt positive. Da går saken videre til fylkestinget som klageutvalg. Og hvis de også ønsker å opprettholde det vedtaket, da er det fortsatt ikke grønt lys for grenser, da går saken i departementet, hvis statsforvalteren fortsatt er negativ. Men samtidig har jo fylkesutvalget også gått til innsigelse mot et tilsvarende handelsområde i Lyngdal kommune. Herdalen, den ønsket en sånn svær utbyggelse av det en allerede har. Og når det gjelder Lone Lier, så har en behandlet innspill til arealdelen i Kristiansand kommune. Der er fylkesutvalget også negativ at det skulle bygges ut voldsomt med handel der. Ja, så det er litt sånn, av og til litt vanskelig å vite hva politikerne egentlig mener om dette. Ja. Takk, det var replikk fra Sara Seger og Ruud, Venstre, og deretter replikk Knut Henning Tygesen, Rødt. Det er ordfører. Det er noen vesensforskjeller på Grenstøl, Lyngdal og Sørlandsparken, og det er jo at Sørlandsparken er jo enorme områder allerede. Det er jo helt ellevilt, og det har vært ekstreme forskjeller på reglene for hvordan sånne handelssenteretableringer kunne anlegges. Det har vært Vill Vest i Vest-Agder og veldig restriktivt i Aust-Agder. Det har vært tilstanden frem til nå. Og så prøver jeg nå med dette nye tiltaket å utjevne dette, eller gjøre reglene mer likt. Og alle her har sikkert kjørt forbi Lyngdal og vet jo at der er det jo et kjøpsenter mekka uten like. Så jeg skjønner jo godt at man ønsker å bremse ned litt der. Der er det jo tre ladestasjoner og vet ikke jeg, 100 000 kvadratmeter med butikker allerede, så jeg skjønner godt at de ønsker å stoppe der, at det er noe helt annet enn grensstøl. Takk. Knut Henning Tygesen, Rødt. Ja, takk for svaret. Det var veldig allreit å høre. Og spesielt jeg trekker inn dette med arealbeslag. Men jeg har også lyst til å trekke inn at verden stopper ikke i dag. Vi holder på med E18 og skal ha et nytt kryss ned til Risør. Det betyr med masse oppfylling, og at det blir, om ikke så svært som på grensen, så blir det i hvert fall et kryss med muligheter for å etablere enda et sånt senter. Og vi har jo da det i som varoverføreren var inne på, senteret oppe i Gjerstad. Så det kan jo lett komme en situasjon hvor en får en fornyet debatt om enda et senter. Og det som er viktig i planen, synes jeg, er at det er en plan.
en oversikt, en sammenheng, et samarbeid mellom kommunene i Øst-Agder, som er det helt sentrale for oss i Rødt, det er at en ser det i sammenheng og kommer med informasjon til hverandre når en diskuterer planutvikling eller utvikling i det hele tatt. Takk. Flere som ønsker ordet? Nei, det har kommet et forslag fra Rødt. Det må fremsettes hvis det skal behandles. Dere er ikke helt sikre på det? Jo, ja, men hvem skal fremsette det da? Begge to. Vi tar en av gangen da, som Andrew kaller det. Ja, Andrew Winterwood Rødt. Ja? Ja, nei, vi hele saken. Ja, hele saken. Ordfører, takk. Vi har litt innspill til den andre planen om mobilitet, som vi også synes er en veldig god plan. Utrolig mange gode intensjoner i den planen, og mange gode tiltak i den planen. Det er en ting vi savner litt, og det har vi sendt en liten forslag om. Det blir en sånn tilleggskommentar da. Jeg skal lese opp den teksten, som det er ment som egentlig bare i bunnen her ligger det at vi støtter kommunedirektørens kommentarer til begge planene. Synes de er veldig gode. Så gode kommentarer til en god plan. Men så vi tenker at dette er noe som da kan legges til. Jeg leser teksten. Formannskapet mener temaene i planen en enklere, altså temaene i planen, som er overskriftene i planen, en enklere reise, en tryggere reise og en grønnere reise, er gode mål. Vi mener i denne sammenheng at fremtidsrettet tiltak for transport på sjø i større grad bør utredes for å undersøke om båt kan være et godt alternativt kollektivtilbud til buss i kystkommuner for å knytte lokalsamfunn sammen og på den måten redusere reisetid, spare miljø og styrke utkanten. Konkret vil vi foreslå at fylkeskommunen, i samarbeid med kommuner og velforeninger i lokalsamfunnet i distriktet det kan gjelde, utreder muligheten for økt bruk av moderne, miljøvennlig teknologi, anvendt på kollektivtilbud med båt. Bakgrunnen for dette er jo å se på kommuner som har en geografi, for eksempel Risør kommune, hvor man har bygdesentrum som egentlig ligger ganske nær hverandre i luftlinje, men ligger veldig langt fra hverandre med bil. For eksempel Hope Risør sentrum. Hvor da det bør derfor utredes mulighetene for buss på vann, altså som skal gå mer i rute som en rent mennesketransport mellom de sine. Det er jo selvsagt hovedsakelig, tenker vi, på lokalbefolkningen, men dette er jo også et behov som vil kunne øke i sommermånedene, når hyttene på begge sider av våre, av fjorden sør for oss og fjorden nord for oss, er fulle av mennesker som kan lettere sokne til Risør sentrum med en sånn type transportmiddel. Takk. Kan jeg bare da spørre, for vi har fått tilsendt noe, og det er Risør formannskap generelle kommentarer til planene, legges til kommunedirektørens saksarbeid. Vi kan ikke legge noe til det, vi kan legge noe til et forslag. Skal det oppfattes som et forslag, det som begynner med Risør formannskap, støtte kommunedirektørens, og så videre, og så kommer noe etterpå tillegg. Det kommer min aktede kollega Knut Henning Tygesen til å si noe. Det å klargjøre, ja. Ja. Vær så god. Knut Henning Tygesen, jeg trenger bare å vite akkurat hva vi skal stemme over, og hva som fremsettes som forslag. Ja, hvorfor er det det som du spurte om, det kan vi jo avklare. Sånn at vi får det på riktigst mulig måte. Altså det som vi ønsker å ha som en kommentar til begge de planene, rett og slett. Det er ikke noe endringsforslag, men det er en kommentar som vi mener bør følge med høringsuttalelsen fra Risør. Men det kan vi ta hvordan vi gjør det rent formelt. Jeg kan lese opp forslaget her.
Disse formannskap støtter kommunedirektørens konklusjon om at planene er gode og hensiktsmessige, og vurderer planene som viktig verktøy for tiltak knyttet til blant annet klima og miljø, sentralisering og bevaring og utvikling av levedyktige byer og tettsteder, som blant annet Risør by. Det er viktig med styrket regionalt samarbeid for å oppnå konkrete, virkningsfulle resultater raskt. Formannskapet vil i tillegg særlig peke på at planene tydeligere understreker det tverrpolitiske, langvarige kravet fra fylket og Østregionen om en snarlig oppstart på planarbeidet for Grenlandsbanen, modernisering av Sørlandsbanen og bygging av jernbanestasjon på Brokelandsheia. I parentes, kundegrunnlag til stasjon på Brokelandsheia under en halv time med buss, bil fra tettstedenes sentrum er 28 000. Dette er i tråd med regional plan for mobilitet for Agder 2023-2033, punkt 6, side 13. Kravene må formidles til regjeringens pågående arbeid med NTP, som skal legges fram til høring våren 2024. Formannskapet vil videre understreke behovet for god tilbringertjeneste til togstasjonen for Østregionens befolkning, og at fylkeskommunen inngår et samarbeid med kommunene AKT, Go-Ahead og lokal taxinæring for buss til tog og taxi for tog. Formannskapet ber også om at fylkeskommunale virkningsmidler som skal styrke handelen i byer og grender må økes betraktelig for å bidra til å snu den negative trenden med handelslekkasje. Så tar vi ikke med det punktet som heter tillegg handlingsplan for regional plan for senterstruktur og handel, fordi vi kanskje mener at det er dekka inn i nettopp den handlingsplanen som fylket anbefaler eller legger til grunn. Hvordan vi skal behandle det, om det er direkte forslag eller bare legges ved, det kan du kanskje kommentere, ordfører. Ja, men skulle det vil si tillegg handlingsplan, regional plan for senterstruktur og handel, det går ut som forslag? Ja. Også tillegg regional plan for mobilitet for Agder 2023-33, det går også ut. Begge de to. Nei. Stemmer. Det er med. Ja, så det er bare det. Vi kunne godt tatt med det. Ja, men da går den ut. Vi er redd litt smør på flesk. Ja, selv om det understreker kanskje viktig poeng allerede, men det jeg tror vi kan... Nei, det andre mener jeg ikke er smør på flesk, for det understreker nettopp ja. At vi er opptatt av jernbanen. Ja. Noe som er veldig vagt formulert ja. I planen. Enig. Ja. Men det er litt andre ting her også, men det går, for jeg tenker da, vi har jo begynt med et forslag fra kommunedirektøren som ligger i et litt annet format enn det som kommer fram nå, så jeg tror vi bare tar det som et tilleggsforslag, de to forslagene fra Rødt, og stemmer over det. Så kan det eventuelt se om vi, når vi sender høringsinnspillet, at vi redaksjonelt bearbeider det sånn at det henger sammen. Jeg tror det er måten å gjøre det på. Er det da flere som ønsker ordet til saken? Det ser jeg ikke. Da oppfatter jeg da at det er to tilleggsforslag fra Rødt. Det ene er generelle kommentarer til planene, som både tar med litt om mobilitet og handel, ikke sant? Og så er det den som heter regional plan for mobilitet, tilleggsforslag, som også stemmer over som et tilleggsforslag. Og da er du uenig? Nei, jeg bare lurer på om vi da kan fjerne den setningen om å legge til i kommunedirektørens saksforarbeid. Ja, absolutt. Det kan vi ikke. Nei. Ta bort den og behandle det som et tilleggsforslag. Ja, det gjør vi. Da har vi en som omfatter generelt om planene, og en som tar opp jernbane spesielt, og en som tar opp tilbringertjeneste til tog,
Ja. Og så er det en som går på fylkeskommunale virkemidler som skal styrke handelen i byer og grender, økes betraktelig. Er det noen som har behov for å dele opp de punktene i Rødts forslag? Trenger vi å tenke litt på det, eller? Det ble litt komplisert i og med at formatet, vi brøyt med formatet og blandet sammen handel og mobilitet i ei usse her, men det kan ryddes i, sånn at vi får det til å passe. Trenger noen en pause, eller er det... Det vil ta 2 minutter. Vi begynner nå. Ok, da fortsetter vi på de to planene. Regional plan senterstruktur og handel og regional plan for mobilitet. Jeg har prøvd å rydde i Rødts forslag. Og jeg er ikke helt ferdig, tror jeg, men i hvert fall så kom det... Dette her skal altså til kommunestyret, så det er klart at vi adresserer hvem som skal mene noe om det. Og så har jeg delt opp i punkter som vi kan stemme over. Og så har vi funnet enda noen flere ting som bør ryddes litt opp i. Men da er det flere som ønsker ordet før vi går til votering. Det ser jeg ikke. Kan vi ta alle punktene på kommunedirektørens innstilling, plan og mobilitet opp sammen? Det kan vi. Da går vi til votering. Er det noen som ønsker å stemme mot det? Er det ikke, da er det enstemmig vedtatt. Så er det regional plan for senterstruktur og handel. Kan vi ta alle punktene opp til felles votering der? Det kan vi. Noen som ønsker å stemme mot de i kommunedirektørens innstilling. Det er ikke, det er det enstemmig vedtatt. Så tar vi punktene fra rødt ett for ett. Og da tar vi punkt 1. Det er at Risør kommunestyre støtter kommunedirektørens konklusjon om at planene er gode og hensiktsmessig vurderer planene som viktig verktøy for tiltak knyttet til bl.a. klima og miljø, sentralisering og bevaring og utvikling av levedyktige byer og tettsteder, som bl.a. Risør by. Det er viktig med styrke regionalt samarbeid for å oppnå konkrete, virkningsfulle resultater. Det var det jeg tenkte kanskje bare litt smør på fest, men det er vel, ja, det er vel, som jeg har brukt uttrykket, gni det inn da, hvis vi tar det også. Vi tar det opp til votering. De som stemmer for, forholder seg i ro. De som stemmer imot, viser stemmetegn. Det stemmes. Litt høyere med hendene. Sånn, ja. Da ble det vedtatt med 5-3 stemmer. Du fikk med deg hvem som stemte hva. Bra. Så er det punkt 2. Kommunestyret vil i tillegg særlig peke på at planene tydeligere understreker det tverrpolitiske langvarige kravet om fylke- og østregionen med snarlig oppstart av planarbeid for Grenlandsbanen, modernisering av Sørlandsbanen, bygging av jernbanestasjon på Brokelandseia, så videre. Det er tråd med regional plan. Kravene må formidles til regjeringens pågående arbeid i NTP, som skal legges fram til høring våren 2024, det må vi si er en slags påminning. Det vet jeg at det gjøres. Da tar vi det opp til votering. De som stemmer for det forholder seg i ro. De som stemmer imot viser stemmetegn. Det stemmes. Det var enstemmig. Så er det punkt 3. Kommunestyret vil videre understreke behovet for god tilbringertjeneste til togstasjonene for Østregionens befolkning, og at fylkeskommunen inngår et samarbeid med kommunene AKT, altså Agder Kollektivtransport, Go-Ahead og lokal taxinæring for buss til tog og taxi for tog. Her foregår det også et parallelt arbeid, men det kan være greit å ta det opp i denne sammenhengen. Da tar vi det opp til votering. De som stemmer for forholder seg i ro. De som stemmer imot viser stemmetegn. Det stemmes. Og enstemmig. Så er det punkt 4. Kommunestyret ber også om at de fylkeskommunale virkemidlene som skal styrke handelen i byer og grender må økes betraktelig for å bidra til å snu den negative trenden med handelslekkasje. De som stemmer for det forholder seg i ro. De som stemmer imot viser stemmetegn. Det stemmes. Da er det vedtatt med 6-2 stemmer. Du fikk med deg hvem som stemte hva. Godt. Og så er det punkt 5. Kommunestyret vurderer temaene i planen enklere reise, tryggere reise, en grønnere reise med gode mål. I denne sammenhengen bør fremtidsrettet av tiltak for transport på sjø i større grad utredes for å undersøke om båt kan være et godt alternativ kollektivtilbud til buss i kystkommunene for å knytte lokalsamfunn sammen. Og på den måten redusere reistid, spare miljø og styrke utkant. Fylkeskommunen i samarbeid med kommuner og velforeninger i lokalsamfunnene i distriktene. Det kan gjelde utrede mulighet for å øke bruk av moderne miljøvennlig teknologi annet på kollektivtilbud med båt.
De som stemmer for, det forholder seg i ro. De som stemmer imot, viser stemmetegn. Det stemmes. Jeg vet at med 6 mot 2 stemmer. Da var vi ferdig. Nei. Hva er det vi ikke har tatt av? Ja. Brev slo sammen alt, nemlig. Men da må jeg bare spørre Rødt, Andrew og Knut Henning. Da har vi stemt over det som dere la fram, ikke sant? Veldig fint. Siden vi hadde en lang pause nettopp, så tror jeg vi bare kjører på med neste. Og da sa vi altså at vi skulle bytte litt på det, og da kommer forslag om endring i forskrift om vann- og avløpsgebyr i Risør kommune. La oss si, vi skulle ha en saksordfører på den forrige. Andrew, er du klar? Ja, jeg spør. Og svaret er ja, er det ikke det? I kommunestyret? Veldig fint. Ok. Da setter vi Knut Henning på varaplass som saksordfører. Ikke sant? Fint. Greit. Da er det forskrift om vann- og avløpsgebyr i Risør kommune, sak 23-219-1. Kommunedirektøren foreslår forslag til endring i forskrift om vann- og avløpsgebyr i Risør kommune legges ut på høring og offentlig ettersyn. Det er altså det vi gjør nå. Vi legger forskriften ut på høring. Som det forskriftet skal. Og der står det altså i kapittel 1, vann- og avløpsgebyrer, avsnitt paragraf 5, engangsgebyr for tilknytning, gjøres følgende endring. Andre setning fra engangsgebyret betales for bebygd eiendom eller ved førstegangs oppføring av bygg på eiendom, som blir tilknyttet offentlig vann og eller avløpsnett. Til endringsgebyr betales ved førstegangs tilknytning til vann og eller avløpsnett for bebygd eiendom eller ved førstegangs oppføring av bygg på eiendom. Tredje setning endres fra engangsgebyret skal være likt for alle abonnenter og skal betales ved førstegangs tilknytning til engangsgebyren skal være forskjellige fra ulike deler av ledningsnettet, det vil si differensierte satser. Gebyrstørrelsen er knyttet opp mot estimert utbyggingskostnad og estimert antall abonnenter for en spesifikk utbygging. Det her bygger på noen endringer fra en forskrift som vi har hatt fra 2001, og så er det en tilpasning etter en vurdering av Aust-Agder Revisjon IKS for å få dette her på en riktig måte. Og det henger litt sammen med den neste saken vi skal ha med vann og avløp i Krabbesund. Noen som ønsker ordet til denne saken, det var Viktor Hauge, Senterpartiet. Ordfører, jeg klarer ikke å se poenget med den første endringen, fordi at jeg klarer ikke å se forskjellen på de to setningene. Det var det ene. Når det gjelder den tredje setningen, så vil det si at man går bort fra et likhetsprinsipp, og det vil si at det skal være dyrere å bo ute i distriktene enn i sentrum, og det er sterkt imot. Da var det en meningsytring og et spørsmål. Forskjellet på de to på første del, og da svarer Einar Werner Frøyna på kommunedirektøren. Vær så god. Ja, ordfører, det er helt riktig, Viktor, at den som du snakker om, den sier egentlig det samme. Men de som jobber til daglig med disse gebyrene, de ønsker den endringen. For å sette dette, det aktive som skjer, er at det er ved førstegangs tilkobling. De ønsket at det skulle komme først i setningen i deres hverdag, så hadde de lyst til å gjøre den endringen, men i prinsippet så er det er ikke noe endringer utover det. Det er ikke noe nytt i den setningen, det var bare at med deres erfaring så ønsket de, så vi vurderte om vi skulle ta det med i det hele tatt, men siden de ønsket det så sterkt, på grunn av deres kommunikasjon med de som skal betale disse gebyrene, så tok vi det med. Men det er ikke noe nytt, det er bare en. Men det er kanskje ikke verdens letteste setning å forstå uansett, men ja. Nei, stående litt. Og så var det til den meningsytringen om distriktsfientlighet. Har vi da noe valg egentlig? Nå har jo dette her vært gått igjennom. Og vi skal prøve å gjøre det riktig og etter forskrifter og lover. Kan vi endre på dette her på en annen måte? Nei. Nei. Det var det jeg tenkte.
Så da, da er det Viktor Hauge fra Senterpartiet. Replikk. Så vi har ikke lov å ha lik pris for alle innbyggerne i kommunen for tilknytning, uansett hvor de bor. Det synes jeg var litt rart. Og så vet jeg jo at selvkostområdet, det kan ikke overføre midler til fellesområdet, men omvendt kan man gjøre det. Da kan Einar Werner fra Øyna kommentere det også. Ja, ordfører, hvis vi skal finansiere de BA-ledningene på den måten som vi nå skal gjøre, på en lovlig måten, for å få gjort det, så må vi endre den forskriften. Hvis ikke vi endrer den forskriften til at vi har lov til å differensiere på gebyrene, så kan vi ikke bruke finansieringsløsning som er beskrevet i den andre saken. Så det er det jeg mener med at ikke det går. Ja. Greit. Ja. Da er det Viktor Hauge, Senterpartiet igjen. Og det vil si at hvis vi sier nei til den endringen, så må vi lage en annen finansieringsløsning på den neste saken. Med andre ord, vi kan si nei. Jeg vil gjerne at du kommenterer og eventuelt hvilke andre finansieringsløsninger som finnes innenfor et selvkostområde. Ja, det er jo det. Da må det være kommunens fellesområde som betaler alt. Da får du ikke belastet de som får den ledningen. Altså det er det som er prinsippet i selvkost. De som får mulighet til å koble seg på, det er de som skal betale det. Hvis vi ikke kan gjøre det sånn, så henger ikke det sammen, og da må kommunens fellesområder, altså alt unntatt selvkost, da må de finansiere det da. Som også står litt om i neste sak. Men kan du da kombinere selvkost og ja. En kommunal støtte? Det kan du. Ja, nettopp. Mm-hmm. Da var det Kai Strath fra Høyre. Det var vel inne på det samme her, at det, åpningen da for å kunne da gjøre private anlegg. Vi vet jo nå at det er renseanlegg som kan ta for eksempel opp til 100 enheter. Har det da vært vurdert, nå hopper jeg jo litt inn i den andre saken, men som et alternativ til en kommunal løsning, og at man selv kan finansiere det gjennom et vannlag. Jeg er selv med et vannlag, et privat vannlag, og vi har laget en egen regel om hvordan vi kjører det. Så det er det ene spørsmålet. Og så er det jo sånn at vi da, hvis jeg har skjønt det riktig nå, så er det jo, hvis vi skal utvikle et område, så har det ikke noe å si om vedkommende eiendom da ligger veldig nært til på en påkobling, eller langt borte. Hvis det er et område vi skal ta ut, så vil det ikke være noen differensiering innenfor det området. Har jeg forstått det riktig da? Det var også et spørsmål. Ja. Einar Werner fra Øyna kommenterer. Ja, altså, ordfører, dette differensierte gebyret som vi nå legger til rette for her at vi kan ta, det vil være likt uansett hvor langt unna den ledningen du ligger. Sånn er det. Og det første spørsmålet ditt var om det er private anlegg. Du kan si, det skjer jo mye i det området der ute, hvor disse hytteklusterne med hytter og hus, de samordner seg for å prøve å gjøre seg klar til å lage samleledninger for seg, private, som de så skal koble på den hovedledningen som vi legger. Det skjer jo nå. De driver og planlegger for dette. Men så de er jo spent på om dette blir noe eller der. Mm. Men vi har ikke gjort noe for å gjøre noe på privat side, det må jo de gjøre. Men jeg vet ikke om jeg helt fikk tak i spørsmålet. Men vi legger til rette for det, og kan også gjøre sånne løsninger. Nei, altså det vi gjør i dette prosjektet er å legge en stor hovedledning. Og så når alle en ti hytter, så må de lage privat nett seg imellom, bort til de kobler seg på den kommunale. Alt det private som skjer på deres grunn, det ordner de med selv. Det blander ikke kommunen seg. Samme som du har en privat stikkledning på Kastellveien for eksempel. De siste meterne inn til huset, de eier du selv, som blir på likt med hyttefeltet. Ja, nå er vi farlig nær neste sak, men ja, vi kan ta det som en prinsipiell... Andre som ønsker ordet til forskriftssaken, dere ikke, da går vi til votering. Og er det sånn at det ønskes å deles opp på de to punktene? Eller? Ja, greit. Men innledningen er felles, så det er bare to endringspunkter.
Da går vi på den første endringen, som er altså engangsgebyret betales for bebygd eiendom, eller ved førstegangs oppføring av bygg på eiendom, som blir tilknyttet offentlig vann og eller avløsnett, som endres til engangsgebyret betales ved førstegangs tilknytning til vann og eller avløsnett, på bebygd eiendom, eller ved førstegangs oppføring av bygg på eiendom. Ja, det skal være ganske, det var, ja, nok så nær hverandre. De som stemmer for den endringen forholder seg i ro, de som stemmer imot viser stemmetegn, det stemmes, det var enstemmig. Så var det det andre, engangsgebyret, bare vi er i voteringen her da, men kan du bare en gang si hvilken, altså hvis ikke vi vedtar dette her, hvor står vi da? Du svarte litt på det, men bare så vi er klar over konsekvensene av eventuelt å stemme mot, hva vil du si de er? Ja, hvis dette ikke blir vedtatt, så det som neste sak handler om at den ledningen som blir lagt i et område, kostnaden for den skal de som er i nærheten betale. Ja. Gjennom at vi ikke lenger har lov til å bruke anleggsbidrag, vi skal bruke differensierte gebyr i stedet for, og hvis ikke vi, og det betyr at andre steder i kommunen, likt hele kommunen, så er det 7350 kroner, men vi bruker et økt gebyr i det området vi skal legge ledningen til å finansiere investeringen. Hvis ikke vi har lov til å differensiere på det, så har vi ikke mulighet til å finansiere saken på den måten som vi har gjort i den andre, altså finansiere ledningen på den måten vi gjør i den andre saken. Så det betyr da at da har vi ikke noe hjemmel som den andre saken er i forurensningsforskriften til å finansiere ved hjelp av økte gebyrer. Da mister vi den. Ja. Det betyr at det er kommunens fellesområder som må dekke dette. Nettopp. Men som vi spurte om, så er det den kombinasjonsmuligheten med noe bidrag og noe kommunale innsats. Ja. Det, hvis vi vedtar dette her, så kan vi fortsatt gå for den løsningen. Ja, det kan du. Ja. Det oppfatter jeg. Fordi også. At, sånn som den står nå, så har du ikke lov å ha den. Da skal det være likt, ja, på krona. Ja. Så for oss å kunne gjøre noe endring, så trenger vi den endringen. Nettopp. Men bare en gang til, så ja, står vi fritt i å ta en kombinasjon. Det gjør du. Ja. For selv om du finansierer noe med fellesområdene, ja, så vil allikevel gebyrene være annerledes enn de 7350 som de i dag er for alle i hele kommunen. Ja, nettopp. Ok, takk for det. Da går vi til votering på det punktet. De som stemmer, jeg kan lese det en gang til da, hvis det gjør det noe klarere, det er ikke helt sikkert, men engangsgebyret skal være likt for alle abonnenter, sånn som det står fra i dag, og skal betales ved førstegangs tilknytning til engangsgebyret skal være forskjellig for ulike deler av ledningsnettet. Det vil si differensierte satser. Gebyrstørrelsen er knyttet opp mot estimert byggekostnad og estimert antall abonnenter for en spesifikk utbygging. De som stemmer for det forholder seg i ro. De som stemmer imot viser stemmetegn. Det stemmes. Da er det vedtatt med 7-1 stemme. Da er vi ferdig med den. Jeg føler voteringen nå kun gikk på de to setningene, men da vil jeg forstå at det gjaldt for hele. Det kan vi ta for sikkerhets skyld. Det er altså selve innledningen da. Det oppfatter jeg at det er innbakt. Ja. Men det var greit du sa det. Er det behov for pause nå? Nei, da kjører vi på. Og da går vi på den saken som heter endret betingelser, utbygge en kommunalt VE-anlegg mot Fie Krabbesund. Skal vi se, jeg har sendt et forslag, det har du fått. Ja, kommunedirektøren foreslår da utbygging av kommunalt vann og avløp til Fie og Krabbesund justeres i omfang til å gjelde utbygging fra Trollbørvika til Fie. Det omtalte anleggsbidraget fra forrige vedtak fra 2020 utgår for å operere i tråd med lovverket. Engangsgebyr for tilknytning settes til henholdsvis 72.500 kroner inklusiv moms for vann,
og 81 000 kroner inklusiv VOMS med tilknytning til avløp. En realisering av utbygging, kommunalt vann og avløp forutsetter at kommunen får revidert lokal forskrift som omhandler vann- og avløpsgebyr i Risø kommune. Det er den saken vi nettopp har hatt. Jeg tegner meg selv først. Det her er en sak som har pågått lenge med et stort trykk og et klart ønske fra beboere i området Fie, Trollbergvika og Krabbesund, og også Fiesund, som ikke er med på dette, men som jeg gjerne vil skal tas med i betraktning. Det er et område med mange fastboende og enda flere hytter. Og her tror jeg vi kan få en god kombinasjon av vann og avløp for både hytter og fastboende, som det er vist interesse til, ikke minst fra den hyttebefolkningen. Behovet er kanskje størst når det gjelder vann, der det har vært vanskelig å bore etter vann og finne gode vannkilder. Og så er det en del avløp som kanskje det er ulike løsninger på nå, så det vil være en interesse for hver enkelt hus eller hytteeier, men også for hele lokalsamfunnet og kommunen å få en slags opprydding i avløp i det området, uten at det skal insinuere at det foregår ting der som ikke er bra, men det er ulike løsninger som er brukt. Og så har vi jo da gitt i vedtak, og også i dialog med innbyggere, en oppfatning av at dette er vi interessert i å bygge ut, til en kostnad som nå har blitt mye høyere. Og av naturlige årsaker. Også fordi byggekostnader, materialkostnader og så videre har gått veldig opp. Og så blir det nå delt opp da med et forslag om at vi ikke skal ta med hele det området som det var først og fremst planlagt, men å ikke ta med de ytre delene til Krabbesund. Jeg oppfatter at interessen er stor på hele området, og at det er et viktig utviklingsprosjekt for Ope krets. Så jeg synes vi skulle ta en og utsette saken og ha et dialogmøte med beboere og velforeninger som også inkluderer hytter og feriehus som vi kan koble opp digitalt eventuelt. Og da tenker jeg området Trollbergvika, Fie, Fiesund og Krabbesund for å avklare interessen for å slutte seg til Risø kommunes tilbud om vann og avløp i området. Jeg kan gjerne bidra med å rigge det møtet sammen med kommunedirektøren. Og så fremme saken igjen så snart som mulig med dette underlaget som en del av saksframstillingen. Jeg synes altså det er litt uheldig at vi som politikere sier at dette har dere ikke bruk for, dette har dere ikke råd til, altså vi har også våre interesser selvsagt, men det her gjør vi sammen med innbyggerne, og i respekt for innbyggerne så vil jeg gjerne at vi tar den dialogen i tillegg. Og så vet vi jo at vi kan ikke forplikte folk til å knytte seg til hverken vann eller avløp på et folkemøte, men jeg tror vi får en ganske klar oppfatning av hva som er behovet i det området. Og så et punkt to, på bakgrunn av dialog med beboere og velforeninger, bes kommunedirektøren også legge fram et kostnadsalternativ for hele utbyggingen, inklusiv Fiesund, som inkluderer et kommunalt bidrag for å få ned kostnader for abonnentene og ivareta en samfunnsnyttig utbygging. Altså det vi spurte om i forrige sak. Og jeg sier ikke nå hvor stort det skal være og hvor balansen skal være. Og det må være et utgangspunkt som tar hensyn til hvor mye penger synes vi kan bruke på det, og hvilken nytte dette her har for stedets attraktivitet og muligheter for videre utbygging. For eksempel ved boligbygging, som det har vært mye av i området, og som det er et attraktivt område nær sjøen. Så det er altså en utsettelsesforslag med den retningen. Og så har jeg jo sendt over noen spørsmål som går på dette her med moms, særlig på den utbyggingen, om det skal og må belastes de som knytter seg til, eller om det kan refunderes til kommunen ved en annen måte å rigge prosjektet. Det er jo klart at de som nå har ventet lenge på vann og avløp i området, synes dette her blir veldig dyrt.
Og det er et poeng å få ned kostnadene så mye som mulig. Så hvis det er et forslag som jeg legger fram, og så vil jeg gjerne at det kommenteres litt på det med kostnader og moms, og egentlig realiteten i forslaget også. Så Einar Werner Frøyna fortsetter, går jeg ut fra. Yes, veldig fint. Jeg vet ikke, de spørsmålene, ordfører, vil du, jeg har svaret, vil du vise spørsmålet, skal jeg lese dine spørsmål også? Ja, det er spørsmålet og svaret, jeg finner ikke selv engang, så ta det du. Ja, vi ser. Det var i hvert fall det med moms da. Ja. Ja. Nei, jeg trenger ikke det, tror jeg, jeg kan, nei. Kan bare ta det, skal vi se. Øyeblikk, skal vi se. Skal vi se, jeg har de her. Jeg kan ta de for deg. Det ene er entreprisefinansieringsmodell. Hvorfor skal moms belastes de som er knyttet seg til? Kan ikke moms tas med i prosjektet som en prosjektkostnad som det oppnås momsrefusjon for? Og så er det dette her med rente. 4% rente og 15 års tilbakebetaling. I hvert fall ifølge en del som bor i det området, synes jeg at det er en ugunstig på hele prosjektet, som er estimert til 24,4 millioner. Og bare rentene gir en prosjektkostnad på 7,3 millioner. Og da er det spørsmålet, har ikke kommunen bedre rentebetingelser enn det? Og så er det det siste kommunedirektøren sier i et saksframlegg, at det er 247 potensielle boliger, fritidsboliger i området, og at de regner med at ca. 60% vil knytte seg til i løpet av 15 år. Og så er det litt med utregninger og kostnader som de ønsker å ha en liten sjekk på. Det her har jeg altså, det er innspill fra folk i området som er formidlet videre. Ja, ja. Så Vint, skal jeg ta litt fra kant da. Ja. Når det gjelder momsen, så er det jo sånn at når vi bygger ut disse VR-ledningene, så når vi får en, hvis du tar vår utgift, så er det sånn at da betaler ikke kommunen moms på de utgiftene de har på å bygge VR. Der er momsen ute av regnskapet. Mens når det gjelder gebyrregulativet, så er momsreglene sånn at når vi tar inn til engangsgebyr, så må vi legge på momsen på den regningen og sende det videre til staten. Sånn at våre inntekter, vi må legge på momsen, sende momsen videre til staten, men vi tar nettobeløpet til å drifte vårt prosjekt. Det er inntektssiden, men på utgiftssiden så betaler vi jo ikke moms på VA, fordi at det er sånn det er i det momsområdet da. Ja. Var ikke det svar på den? Så var det rentenivået. Ja, vi har jo med støtte fra Halvor, så er det jo med den på 4%, det er jo vurderinger rundt det, men du kan jo gjerne supplere Halvor, men det er altså vår beste vurdering av hva som er en reell rente å legge til grunn. Vi har jo diskutert litt opp og ned på det og smakt litt på det, men Halvor mener jo at det er en rente som er det vi kan tro på i dag, så er det ingen som, hvordan det ser ut om 5, 10, 15 år, er jo ikke så veldig lett å vite. Nesten umulig, eller helt umulig. Men det er i hvert fall vårt beste guess er det da. Det er det vi føler at det er riktig å legge til grunn, sånn som vi står nå. Også er det dette med dette regnestykket som viser at, som du var inne på, at det ser ut som vi får inn mye mer. Ja. Men det du har glemt i regnestykket, det er å trekke vekk altså den momsen som vi tar på anleggsgebyra, 25% av det vi tar inn her, det sender vi videre til staten. Ja. Så hadde du gjort det samme regnestykket uten momsen, så hadde du kommet ikke til 37 millioner som du kom til, men da til de tallene vi har. Ja, men det skjønner jeg. Så det er liksom det da. Ja, ja. Så da er det en momsregnskap her som ikke faller i favor. Vi får ikke inntekten fra momsen, den går til staten. Nettopp. Ja, men det skjønner jeg. Jeg har tenkt å åpne for en litt sånn spørsmål og rundt, selv om det er et utsettelsesforslag, så er det ting som kan være greit å avklare rundt saken før den bestemmer seg for å utsette. Det var Andrew Wintwood fra Rødt. Tusen takk, ordfører. Jeg forstår et enkelt spørsmål til noe av teksten i utsettelsesforslaget. Punkt 2.
et kommunalt bidrag for å få ned kostnadene for abonnentene, for å ivareta en samfunnsnyttig utbygging. Er det hjemmel for, og det, jeg spør jo egentlig dere, er det hjemmel for å differensiere mellom fastboende og da fritidsboliger, altså hytter, i en sånn, i et sånt økonomisk bidrag? Takk. Ja, interessant spørsmål. Einar Werner Freina svarer. Det er jeg litt usikker på, men jeg tror at det er mulig. Det har vi gjort før. Det er vel det beste svaret. Jeg tror at det er mulig å gjøre. Ja. At du skiller på det. Ja. Takk skal du ha. Kai Strahat fra Høyre. Ordfører, jeg skal ikke holde noe langt innlegg. Jeg er sikkert som mange rundt bordet her blitt kontaktet av lokale på dette her. Og jeg skjønner på en måte at man reagerer med tanke på at det er høye påkoblingsgebyrer. Frøyna var inne på her 7320, her snakker vi om 72.000 og 81.000. Ser vi på utbyggingen helt ut, så er vi oppe i 240.000. Så jeg har to spørsmål. Det ene er, har vi noen grense i kommunen, eller satt oss noen grense, hva som er uforholdsvis store kostnader med å koble på, for det er et uttrykk som blir brukt. Vi har, bare for å ta et eksempel, så har vi Tangensaken, renovert i 2016, brukt millioner, og det er fortsatt 8-10 hus som ikke har koblet seg på der ute, og fortsatt det går rett ut. Og da bruker man, de i hvert fall jeg har vært i dialog med, at det er uforholdsvis store kostnader med å koble seg på. Så det er det ene lurer på, og så har jeg også registrert at dette er litt forskjellig fra kommune til kommune, for jeg har vært inne og surret litt med det. Så Arendal har virker som de har en høyere limit på det. Og det andre spørsmålet mitt er, har vi noe hjemmel for å tvinge eiendommene på en sånn type løsning? Det var de to spørsmålene. Takk. Takk skal du ha. Einar Werner Freina fortsetter å svare. Jeg ordfører. Ta det siste først. Når vi har bygd en ledning, så er det plan- og bygningsloven som sier at vi har mulighet til å kreve påkobling. Og så er det koblet inn mot det andre du drar inn, fordi at i plan- og bygningsloven så står dette med uforholdsmessig kostnad, og plan- og bygningsloven er lagd sånn at hvis den kommunale hovedledningen ligger nærme tomtegrensa, så kan kommunen kreve at de som ligger der skal koble seg på. Hvis ikke, det er en uforholdsmessig stor kostnad. Men igjen, neste avsnitt i plan- og bygningsloven, under så står det at selv om det er uforholdsmessig dyrt, hvis det allikevel er forhold ved resipienten, ved kloakutslipp for eksempel, så kan kommunen allikevel kreve påkobling selv om det er uforholdsmessig dyrt. Sånn er jo lovene, vi krever sånn, hvis ikke det er sånn, men så kan vi gjøre det allikevel hvis det er veldig viktig. Og så etter spørsmålet litt om hva om det er tak, dette som vi er inne på nå, men hvordan vi skal finansiere gjennom differensierte gebyrer, der er det ikke noe tak. Mens det uforholdsmessige taket som vi snakker, for dette er et gebyr for å få bygd en ledning som kommunen skal eie. Det du snakker om er den kostnaden som gjennom at vi skal kreve at vi skal koble oss på, da er det plan- og bygningslovens regler som trer inn. Og da kommer dette med uforholdsmessig kostnad. Og det er tre forskjellige måter å si hva den uforholdsmessige kostnaden er. Litt forskjellige måter å gjøre på. Det ene er at du kan si at noen kommuner sier 100 000. Hvis det koster mer enn 100 000 å koble deg på, så skal du slippe å bli koblet på. Da slipper du å bli krevet at du kobler deg på. Hvis ikke det da er forhold med resipienten, gjør at du skal allikevel. Det andre måten er at du tar tre ganger gjennomsnittskostnad i området, og definerer at hvis det er mer enn tre ganger gjennomsnittskoblingskostnad i området, så er det uforholdsmessig. Og det siste er gjennomsnittlig pris av et minirensanlegg. Det er noe som har endret seg de siste årene. Det blir billigere og billigere med det. Så det betyr at de tre tingene der er de tingene du kan for å fylle begrepet uforholdsmessig kostnad. Og det sier at da har du ikke lov å kreve tilkobling hvis den er mer enn det. Men igjen, som jeg sier, hvis det er veldig viktig å få dem på grunn av en sårbar drikkevannskilde eller noe sånt nå, eller badeplass eller hva det måtte være, så kan du kreve det selv om det er dyrere enn det. Men det er også det taket er koblet til den delen av det, ikke til det vi jobber med nå for å få finansiert selve den kommunale, det som skal bli kommunalt da, hvis det var. Ja. Altså nå er det jo et nytt
direktiv fra EU på utslipp som Miljødirektoratet har til uttalelse nå. Det er litt uklart om Norge skal slutte seg til og i hvilken form, men her skrur det seg til i forhold til hvor strengt det skal være med utslipp. Vil det kunne påvirke de vurderingene, eller? De vurderingene er det jo plan- og byggesak som gjør. Ja. Hvor sårbar må resipienten være for at du kan kreve at folk skal koble seg på, selv om det er dyrere enn det vi kaller uforholdsmessig dyrt. Ja. Men det er mer plan- og byggesaksgivet, egentlig. Ja, nett skjønner. Men så hvorvidt det spiller, det kan ikke svare seg. Nei, men jeg ville kanskje regne med det. Ja, det er først. Kai Strat, Høyre, fortsetter. Ja, og for poenget mitt er vel liksom det vi er inne på nå, at her er vi kan snakke om bare få koble på, så er vi et sted mellom 150 og 240 000, og så kommer da de arbeidene selv som må gjøres for å koble på ledningen. Og jeg kan jo si på Tangen-området, som er et veldig utsatt område, der måtte vi jo borre, noen borret jo under hele kastellet. Og når du har borret der tre ganger og ikke treffer den andre enden, så er det forholdsvis dyrt. Da kommer du ikke langt med dine 100 000 kroner. Så jeg tror vi må ha for det i baktanke, at liksom, hvor skal vi legge denne lista henne? Altså vi snakker kanskje om flere 100 000, samtidig som liksom, det er jo, i mitt hode, så er jo liksom, det en av grunntjenestene i kommunen da. Rent vann og avløp. Så jeg vil bare si at jeg støtter forslaget til ordføreren her. At vi går en runde på det. Jeg tror det er veldig viktig at vi får en avstemming der ute, at ikke vi nå drar i gang noe som vi da kanskje ikke burde gjøre. Takk. Ja. Ellen Øyhjel fra Arbeiderpartiet. Ordfører, det var egentlig det jeg skulle rett og slett kommentere utsettelsesforslaget. Og nå sa jo Kai Strat at han støtter det, og det gjør jeg jo. Jeg tenker jo at det er et veldig godt forslag, og det ivaretar alle innbyggerne på en god måte. For da gir det oss tid og litt muligheter til å komme i møte, for det er jo det som er poenget. Så det handler jo litt om det her likeverdige tilbudet, for det er jo en grunnleggende tjeneste som vi har lyst til å gi, og du skal ikke komme an på henne du bor enn, som andre har vært inne på her. Vi vil jo at alle skal bo i hele kommunen, og at vi skal ha de levende bygdene uten at det skal ha noe å si for hvilke tjenester du kan få tilbud om. Så jeg tenker at dette ikke skal sette en geografisk strek på kartet for hvem som kan få og ikke kan få. Så sånn sett så er det her fint å kunne gå litt videre med. Og så har jeg jo forståelse for at det kan få økonomiske konsekvenser, sånn som de kostnadene som har løpt nå, såpass mye utover den opprinnelige ramma. Men som det står i saken, dersom en utbygging til både Fie og Krabbesund vedtas, anbefales at rammen for prosjektet økes til 27 millioner for å ha noe økonomisk rom. Så det, er jo, det viser jo at det er noen muligheter her. Og så er det er jo litt det med å mene noe, med å måle alt opp mot klima og miljø. Og folkehelse og alt det her som sakene settes opp imot. Så er kanskje det her noe av det viktigste vi kan gjøre for å ha folk til å bo og leve godt i hele kommunen da. Så vi har jo satsa masse på Hope og Sandnes over lang tid. De er i god driv og masse positiv utvikling som skjer. Og jeg tenker at da er det veldig viktig å få på plass godt vann og avløpstilbud som andre har vært inne på. Og da innenfor rimelighetens grenser for den enkelte. Så og så gjelder det jo først og fremst de som bor her, men det gjelder jo de som, det har en effekt i hvert fall på hyttefolk, de som besøker oss. Vi vil jo ha et tilbud til alle, og ha folk som er mye i vår kommune og bruker vår kommune. Så det er jo en fordel for de, sånn som jeg ser det. Så jeg støtter forslaget. Takk. Da er det ingen flere som har bedt om ordet. Det må du gjerne gjøre, Einar Werner Frøyna. Det var til det siste punktet. Ja. I saken, kan du ta opp saken, Sunniva? Bare den tabellen som står på side 5 og 7 i saken, er ganske på slutten. Det er bare til, egentlig, den beskriver litt allerede det du var på jakte. Ja. Nå skal vi ta et side 5. Ja, du må, det er en inndeling der. Lenger ned. Den tabellen der, tenkte jeg på. Her ser dere altså den effekten som, ja, som den utsettelsesforslaget del 2 handler om. Da ser dere at engangsgebyrene går ned etter hvert som fellesområdet, altså kommunen selv eller fellesområdet, sponsorer prosjektet med høyere og høyere summer, så går
utbyggingsgebyret ned. Og det er vel det som, jeg vil bare si at ja. Det ligger på en måte der allerede, men ja. Ja. Det, takk skal du ha. Regnestykkene ligger der, men vi vil gjerne at kommunedirektøren skal ha en begrunnet mening om, eller vurdering av det også, i tillegg, men jeg er enig med det. Da går vi til votering. Kan vi ta begge punktene under ett? Det kan vi. Det er noen som stemmer mot utsettelsesforslaget med den begrunnelse som ligger der. Det er det ikke, da er det enstemmig vedtatt. Er det behov for pause nå? Ja. Da tar vi 5 minutter. Da fortsetter vi. Det er neste sak, suppleringsvalg som følge av dødsfall vil Jorunn Bredal Larsen, Kristelig Folkeparti. Kommunedirektøren foreslår følgende vedtak. Vil Jorunn Bredal Larsen, KrF, folkevalgkuvert bortfaller som følge av dødsfall, og det foretas følgende endringer. Bjørn Helge Dale, Høyre, blir nytt fast medlem i kommunestyret. Henny Hennedal, KrF, tiltrer som Kristelig Folkepartis fjerde representant i kommunestyret. Det her er etter varalistene. Og så er det, trenger vi et nytt varamedlem til Kirkelig Fellesråd. Nå er det ikke fryktelig mye igjen av den valgperioden, men det er i hvert fall en mulighet. Så som nytt medlem i formannskap på gruppa Arbeiderpartiet, Rødt, PA, KrF og Senterpartiet velges. Så som nytt medlem i samarbeidsutvalget på Oppvekstsenter velges. Saken står til kommunestyret, så hvis den ikke har noen navn helt klart, så er det mulig å fylle på. Er det noen som ønsker ordet i saken? Det var Elin Lauhjell fra Arbeiderpartiet. Ordfører, jeg har ett forslag til nytt medlem i formannskapet, og da foreslår jeg Ragnhild McQueen Leifson, som nå er første vara. Bra. Da må det altså være en kvinne, så da er det bare, og det må være en kvinne som sitter i kommunestyret, så det er to som er valgbare ut fra den konstellasjonen. Det er Frida Fred Dørsdal og Ragnhild McQueen Leifson. Er det andre som ønsker ord i saken? Det ser jeg ikke. Da er det, så oppfatter jeg også sånn at det ikke er flere forslag til de andre verva. Det får vi eventuelt avvente til kommunestyret, eller vi kan la være å velge noen som er stopper i den perioden vi tar igjen. Da er det ett forslag som ligger der, og det er nytt medlem i formannskapet fra gruppa Arbeiderpartiet, Rødt, KrF og Senterpartiet. Velges Ragnhild McQueen Leifson fra Arbeiderpartiet. Da tar vi det opp til votering. De som stemmer for det forholder seg i ro. De som stemmer imot viser stemmetegn. Det stemmes. Det var enstemmig. Og resten går da videre uten at de navna er med. Da var det den saken. Så var det den tilleggssaken som er sendt ut. Det dreier seg om bevilgning til etablering av kommunal del av Brygge Park og søknad om disposisjonsrett. Holbodparken går som et 16 bruks nummer 1. Kommunedirektøren foreslår kommunal del av Brygge og nedtrapping mot sjø i tråd med sentrumsplanen etableres utenfor Holbodparken går som et 16 bruks nummer 1 og 315 som vist på kart. Kommunedirektøren, og så står det om finansiering av det. Kommunedirektøren får i oppdrag så raskt som mulig opparbeide området der servicebygget sto i tråd med godkjent helhetlig plan. Utvikling i Tollbodparken datert 2.6.22, jamfør sak i kommunestyret. Arbeidet finansieres med bruk av disposisjonsfond. Så står det nederst da. Nedgår eiendom AS gis ikke disposisjonsrett for kommunal del av brygga. Det er også en del av saken her. Om det skal gis disposisjonsrett for kommunal del av brygga eller ikke. Og jeg ønsker da at, det er jo bedt om en veldig rask tilbakemelding her, og kommuneloven paragraf 11-8 åpner for at formannskapet kan fatte vedtak i en sak, når det er nødvendig å treffe vedtak så raskt, da det ikke er tid til å innkalle de organene som skulle ha avgjort saken, altså kommunestyret.
Og det er 14 dager mellom møte i formannskap og kommunestyre, og byggearbeidene pågår. Og så er det bare 7 uker til jubileumsuken for ISO 300-års jubileum. Og arbeidet med paviljongen og togbåten skal stå ferdig til denne uka i mai. Det kan derfor være uheldig, og 2 ukers arbeidstid takes i løpet av i denne sammenhengen. Så jeg foreslår at saken avgjøres her etter den hasteparagrafen. Jeg har ikke stilt forslag på det, men det tror jeg kanskje ikke kan klare med. Da var det til innlegg. Ja, unnskyld, mikrofon. Da var det til innlegg. Sara Segrov Ruud fra Venstre, vær så god. Ordfører, jeg skal være ganske kort, men jeg synes at vi har fått et veldig godt saksformlegg, et grundig gjennomarbeidet saksformlegg, og så vil jeg si meg enig i de forslagene som kommunedirektøren kommer med i denne saken. Så vil jeg legge til at jeg synes at det er ekstremt ubehagelig å bli utsatt for denne type press nok en gang. Det er ikke første gangen denne utbyggeren kommer med ting som må behandles fryktelig raskt, og det er klart det er jo sånn at ingen vil jo at ikke dette skal lykkes, med tanke på at vi har et byjubileum som er på trappene i mai. Men det er, jeg føler meg veldig presset i denne saken. Jeg føler at det er veldig ubehagelig å måtte bare takle ja til dette. Det er sikkert det er noen andre ting som burde komme til kommunestyret og formannskapet også, som tydeligvis bare har blitt kjøvet vekk, fordi at man måtte jobbe grundig med dette. Så det er bare vil jeg ha sagt, at dette her, jeg synes det er ganske ugreit at utbyggeren gang på gang på gang på gang ikke klarer å gi oss en tidslinje og holde litt mer på de tingene som vi har sagt så mange ganger at vi ønsker oss oversikt og forutsigbarhet. Takk. Takk for det. Det er flere som ønsker ordet i saken. Ellen Auhjell fra Arbeiderpartiet. Ordfører, jeg er jo helt enig i kommunedirektørens innstilling, og jeg synes på linje med den forrige taler at det er viktig å få det her på plass nå. Både park- og bryggeanlegg rundt Tollboden, som er en del av det kommunale ansvaret. Så jeg ser verdien i å benytte oss av det hastevedtaket som er foreslått, og det bidrar til god byutvikling, og det gir et felles løft for hele byen. Det er fint at det kan ferdigstilles til jubileumsuka. Det er kjempeviktig. Tida går så fort nå, fram mot mai. Og de sakene her som handler om Tollboden og Tollboparken, det har blitt forsinket i flere omganger, og nå skylder vi litt fortgang i de avgjørelsene i prosjektet her, synes jeg. Så jeg støtter det her fullt ut. Det er jo i tillegg en oppgradering som kommunen likevel skal ta, den kommunale delen av det, og jeg ser ingen ulempe i at vi tar den kostnaden nå og får det ferdig sammen med resten i tide til jubileet. Det er utrolig viktig, synes jeg. Så om vi da ikke har de avsatte midlene til det i år, så har vi jo allikevel sånn sett ubrukte midler i den forstand at vi ikke har planene, altså har gjort den rivingen som har avsatt 1 million til, den er gjort av utbygger selv og så videre. Så det er en kostnad som vi ikke har brukt. Så jeg støtter også det at området skal være og forbli kommunalt, lett tilgjengelig og åpent for allmenn ferdsel, til glede for enda flere. Takk. Da har kommunedirektøren bedt om ordet ved kommunalsjef Camilla Solheim. Vær så god. Ordfører, jeg hadde bare lyst til å presisere til Sara Segrov Ruud sitt innlegg at vi er jo helt enige at det er veldig ubeleilig å komme med sånne hastesaker, men jeg hadde lyst til å ta litt selvkritikk i forhold til den brygga, fordi at det lå jo inn i den helhetlige planen, og hadde vi vært topptrimmer når vi holdt på med budsjettet, for disse tingene skjedde jo parallelt, så hadde vi også kunnet lagt inn den kommunale delen i budsjettrammene. For vi ønsker jo veldig at dette skal bli ferdig til jubileet, men
Men det skjedde veldig parallelt med budsjettbehandlingen i høst, sånn at den kom ikke med. Så derfor så må vi be om det nå. Og når det gjelder den opparbeidelsen av det parkområdet foran det som nå blir kalt paviljongen, så var vi jo med en bevilgning i fjor på inntil 1 million, men når ikke vi bruker den i 2022, så må den bevilges på nytt nå. Så det er derfor vi også fremmer den på nytt, så jeg ville bare presisere det. Takk skal du ha. Er det da flere som ønsker ordet? Det var Kai Strat fra Høyre. Ordfører, jeg skal ikke bare gjenta det de som foregående har sagt her. Spørsmålet mitt er, altså nå er jo den perlingen ferdig og båten forlot klokka 11.30 i dag fra Risør sentrum mot Kragerø. Og en del av de perlene er jo da på kommunalt område. Så det ene spørsmålet er, haster det like mye med brygga som dette, og igjen innsetter dette området som servicebrygga har stått på? Så det er det ene spørsmålet jeg har, for jeg skjønner at nå begynner man å bygge brygge, og det haster. Så har jeg spørsmål også til de 600 000 kronene, og jeg leser, vi snakker om Tollbodparken, men jeg bare ønsker å få en konkretisering, hva nøyaktig de pengene skal brukes til, om det er det området der som servicebygget har stått, at det er en opparbeidelse og forskjellelse av det området. Og hvis det er det, så du ser litt over 600 000, har vi fått noe anbud, anslag på det området, vi skal lage flate heller der, og skal ikke vi dykke for mye ned i BIOS kommunedirektør. Men det er ting vi har sett på, og så forutsetter jeg også at de områdene som er kommunale som utbygger da har berørt under utbyggingen, at han vedkommende er selv ansvarlig å sette de tilbake i en tilfredsstillende stand. Så eventuelt bare kommentere det også. Så det var det jeg lurte på. Takk. Ja. Camilla Solheim besvarer for kommunedirektøren. Til det siste så er jo det helt riktig, at der som utbygger har gjort noe med grunnlaget, skulle jeg si, så er de ansvarlige for å gjøre det. Og de har jo sånn sett også et ønske om å videreføre den, de hellene og det som de planlegger på det arealet, også foran servicebygget. Men der tenker vi at vi skal følge den helhetlige planen, som er et lite grøntområde og en gangvei foran, ut mot det som nå høres ut som blir offentlig areal på den brygga. Og da, når vi ber om en ramme inn til 600 000, så er det nettopp for at vi har ikke hentet en anbud på det, og vi skal se litt hva vi kan klare å gjøre med egne ressurser. Men det blir jo noe som må handles inn i forhold til det, men det er helt sikkert mer enn vi trenger. Det første spørsmålet var litt uklart for meg. Jeg spurte om haster det like mye med det området som nå har beskrevet som en brygga. Jeg opplever at brygga haster mer. Ja. Det hadde jo vært fint å få begge deler ferdig til jubileumsuka, og da må vi begynne å jobbe med noe nå. Vi teller uker for uke. Hver mandag så er det, nå er det 7 uker igjen til jubileet, og nå er det 6 uker, og nå er vi vel på 6. uka pluss en påske. Så det haster for å komme i land med det. Og brygga, de har perlene som skulle stå på kommunal grunn. Kom på en kostnad på 75 000 for 3 perler, så det er gjort. Og det, den risken måtte vi bare ta i forhold til om vi skulle fortsette. Takk. Da er det ingen flere som har bedt om ordet. Jo, Knut Henning Tygesen Rødt. Ja, ordfører, det er egentlig et spørsmål, fordi at den kom så sent den saken at jeg har ikke studert det nøye nok, har ikke vært der nede og sett. Og det er det vi tar stilling til nå, det er bare en finansiering av en bryggedel som vi uansett må finansiere en eller annen gang. Men vi tar ikke stilling da til hvem som skal disponere området. Vi forutsetter da at det blir i kommunal eie og disponert kommunalt, at det er offentlig tilgjengelig. Så det er ikke tema, eller bare... Jo, det er for så vidt det. Så det er et spørsmål. Men da må det fremsette et annet forslag, hvis vi vil, for det utbygger her å komme med et tilbud om en annen finansiering, men at de disponerer det. Så vi tar også stilling til, som det står i siste punkt i vedtaket, nedgår eiendom
AS gis ikke disposisjonsrett fra kommunal del av brygga. Ja. Hvis den ønsker noe annet, så må den foreslå det. Ja, nei, det gjør jeg ikke. Tenkte meg det, ja. Der er ingen flere som ønsker ordet. Det er greit. Da spør jeg først, og vi går til votering. Ja. Nå skal du se. Først så gjør vi et eget vedtak på om vi har kan gjøre et hastevedtak etter kommunelovens paragraf 11-8. Nettopp. Og det står der nå. Ja, det er ikke godt å si. Saken avgjøres av formannskapets hastevedtak. Ja, nettopp. Det gjør vi som et eget vedtak før vi behandler selve saken, så vi vet at det er forutsetningen for å gjøre vedtaket. Da tar vi det opp først, altså om vi kan gjøre hastevedtaket. De som stemmer for det forholder seg i ro. De som stemmer imot viser stemmetegn. Det stemmes. Det var enstemmig. Og så går vi til selve vedtaket. Som jeg refererte, det vil altså si at... ja. Det går på finansiering, og så det som vi lager til, da nedgår eiendom hvis ikke disposisjonsrett for kommunens del av brygga. De som stemmer for det forholder seg i ro. De som stemmer imot viser stemmetegn. Det stemmes. Enstemmig. Da har vi to ting igjen. Det er et spørsmål fra Sara Segrov Ruud. Og så er det en kort orientering om Å Energi som jeg har utsatt litt. Jeg tror ikke jeg skal ta den der Å Energi. Hvis du gir meg... Kanskje den der, ja, og det er min. Ja. Det er veldig kort egentlig. Det har vært eiermøte i Å Energi, og så er det noen som sier Å, hva er det for noe? Og det er altså det sammenslåtte Agder Energi og Glitre Energi. Og det var et interessant to dagers møte i Kristiansand, som jeg var på. Og jeg vel nærmest instruerte kommunedirektøren til å være hjemme og komme i gang med sin jobb. Men skal selvsagt også på forvaltningssida orienteres og komme inn i den saken. Jeg synes det var et nyttig og godt møte der jeg synes de to selskapene egentlig kommer sammen på en veldig konstruktiv og god måte, og det bygger jo på et vedtak som kommunestyrene har gjort, blant annet Risør kommunestyre. Det er to kommunestyre som ikke har vedtatt fusjonsplanen, og det er vel Sirdal og Farsund, så vidt jeg husker. Så de får jo bare tenke seg om da, og se om de vil være med, men Risør er i hvert fall med. Og vi har nå en eierandel i det nye selskapet, som er nå i en interimperiode på 0,856%, så vidt jeg vet. Og vi hadde 1,17 i Agder Energi tidligere. Så det er altså en... Men samtidig så har selskapet blitt mye mer verdt, så jeg tror våre verdier er godt ivaretatt, og det er jo store verdier. Det som skjer fremover da er at vi 7. mars hadde det møtet, og der vi gjennomgikk eierstrategi. Og så jobbes det videre med et utkast som legges frem for arbeidsutvalget, altså med de innspillene som kom på det fellesmøtet. Så har vi jo valgt nå et arbeidsutvalg som ivaretar eierinteressene våre. Og så anbefaler arbeidsutvalget 5. mai en eierstrategi som blir sendt til kommunene ved representantene på et eiermøte. Da skal vi ha et eiermøte. Og så, det er 15. mai blir det eiermøte som det endelig presenteres. Og så kommer et forslag fra det møtet igjen. Og ut til kommunene. Og vi har en frist til 3. juni på å si om vi slutter oss til eierstrategien eller ikke. Det er et nok så stort dokument som sier litt om hvordan vi som eiere styrer selskapet. Og vi styrer det gjennom et styre
men vi gir også føringer til styret som eiere. Men det gjør vi i fellesskap, og nå gjorde vi det i fellesskap i Agder, og nå gjør vi det i fellesskap mellom Agder og Glitre kommunene. Og Glitre er altså Drammen kommune, og så er det et eierfellesskap som heter Vardar, som består av Drammen og flere andre kommuner i det som jeg ville kalle Buskerud og andre deler av Viken. Så da håper jeg at vi blir enige om det, men vi får det tilbake igjen og kan kommentere, og har også muligheter til å be om orienteringer fra selskapet. Og på det eiermøtet da, så er det sånn at det er en herværende mediebedrift som heter Lisan Media, som har streamet møtet. Lisan holder seg jo med, i tillegg til Risør, andre store kunder som Å Energi og Nye Veier og andre. Så det ligger ute på YouTube på den adressen her som dere har fått. Og her ligger det også i kapitler ut fra de ulike presentasjonene, veldig fint rydda. Og så var det noen som kanskje lurte på hva jeg gjorde på det møtet, og jeg bidro jo med bakgrunn i det vedtaket vi har. Og samtidig så stilte jeg jo spørsmålet om hva med Skagerrak Energi, som nå ligger litt sånn inneklemt mellom Glitre og Agder. Er det interessant å begynne å gå videre og snakke med? Og det kan det for så vidt være, men det må jo konsolideres og komme på plass dette selskapet her. Så får vi se. Det er ikke sikkert det er det. Og det er ikke sikkert det er tjenlig heller. Og så tok jeg opp dette her med Statkrafts interesser. De var jo en minoritetseier i Agder Energi, og en ytterligere minoritetseier i det nye selskapet, om de fortsatt ville være det. Jeg synes det er en god idé at de er med. Det er et stort selskap som da har litt, av og til litt andre interesser enn kommunene, og særlig når det gjelder utbytte, for det at kommunene vil ha et høyt utbytte, og vi er veldig, synes det er fint når det kommer, og det plusser på en god måte. Det er klart Statkraft, som er en stor statlig eier, som bidrar i statskassa, som er til nytte for alle, har kanskje ikke det samme suge etter høye utbytter, men de sa at de slutta seg til den utbyttepolitikken som lå der. Det vil si at det skal drives lønnsomt og godt. Ellers er det jo diskusjon om hva selskapet skal drive med, og hvordan de skal drive. Og vi har jo sagt tidligere at de skal drive forretningsmessig, altså selge etter de strømprisene som gjelder, og tjene penger til glede for oss, som jeg vil jo kalle oss nesten en finansiell eier, men samtidig så er det en forvalter av det arvesølvet som er et stort kraftselskap. Og så har vi også sagt at de ikke skal drive med vindmøller på land, men det er inntil videre, og det ser vi når det kommer et forslag til eierskapsmelding, problematisert med at de kommunene som ønsker vindmøller på land, de kan da gå inn i forhandlinger om det, sånn at ikke det en selskapsstrategi skal stå i veien for det som kommunene selv ønsker. Men det grunnleggende så har det vært stor skepsis til å drive med vindmøller på land. Det var Å Energi. Er det noen som vil spørre om noe? Det var Viktor Hauge. Ja. Hvis du går på talerstolen, så tror jeg det funker fint. Mye av prosessen rundt sammenslåing og beslutningen ble jo tatt i høst mens Per var syk. I Agder Energi så hadde Statkraft 45% og Agder kommunene 55%. Og nå er det vel 42 og 48. Statkraft har akseptert den videreføring av den modellen vi hadde i Agder Energi, hvor Agder-kommunene hadde et eiermøte i forkant og fattet et vedtak for hva de skulle mene på generalforsamlingen. Og det var etter prinsippet alle for en. Så hvis flertallet styrte alle kommunene, og de stemte likt i generalforsamlingen, det ble jo problematisert med de to kommunene som ikke ville beslutte, og der ligger mekanismen i avtalen at da kan en gruppering eller alle de andre kommunene kreve
å innløse de som ikke forholder seg til avtalen. Så det er ganske egentlig dramatisk det de to kommunene har gjort. Men de stemte med på generalforsamlingen sånn at det løste seg i hvert fall. Men det ligger i kortene at en lignende modell skal videreføres i det nye år, sånn som jeg har forstått det. Mm. Takk skal du ha. Andre som lurer nå på, vi kommer tilbake med en bredere fremstilling av saken når vi skal gå på den nye eierskapsmeldingen. Da er det ingen flere som har spørsmål til deg, Knut Henning Tygesen, til Å Energi. Ja, ordfører, det det jeg lurer på, det om du kan si litt om hvilke store politiske uenigheter eller motsigelser som finnes i diskusjonen nå, når vi etablerer et nytt selskap som vi er medeier i. Og jeg spør fordi at vi har en eierskapsmelding fra 2020, og hvor vi som viser alle de selskapene som er med i, aksjeselskaper, kommunale selskaper og så videre. Og det er vel en større diskusjon, men det er liksom hvor mye tid vi bruker og hvor aktive vi er utover det eierskapet i de selskapene som har så stor verdi og betydning for store politikkområder. Og Å Energi er jo det største vi er med eiere i. Så det jeg lurer på om du kan si litt mer om det, fordi du sier vi skal komme tilbake til det i kommunestyret med orientering og sånn, og det er veldig bra. Fordi at vi ønsker jo å være den aktive eieren, og det ønsker vi å få presentert politikken i hvordan vi styrer disse selskapene, og da kanskje særlig spesielt når vi nå går inn i et nytt selskap, eller har etablert et nytt sammenslått selskap, da, hvor Agdre tidligere var med i Agdre Energi. Mm. Takk. Da oppfatter jeg at spørsmålet går både på Å Energi og andre selskaper som vi har eierinteresser i. Og det er jo, vi har jo en eierskapsmelding, og formannskapet ivaretar tydeligst kommunens eierskap i våre aksjeselskaper og våre interkommunale selskaper. Og vi har jo hatt en runde, det kommer en sak til kommunestyret nå med en forvaltningsrevisjon som er gjort av RTA. Og der blir det gitt råd om at det tas opp og gis mer informasjon om eierskap i formannskapet. Og i noen tilfeller så har hele kommunestyret nytt av det, og det er ikke så lenge siden vi hadde besøk av Å Energi, som fortalte om selskapet og som fortalte om fusjonen og planer. Men i formannskapet har jeg et spesielt ansvar. Så når det gjelder RTA, så vil jeg gjerne følge opp det, og jeg har hatt et møte med RTA i dag, og jeg har invitert daglig leder og eventuelt også styreleder hit i den 7. mai. Da er det altså i forbindelse med selskapets generalforsamling. Og det er ofte i forbindelse med generalforsamlinger der vi møter og skal si noe, så det kan være greit å avstemme det og gi informasjon og få innspill fra både formannskap og kommunestyre. Så jeg tar det med meg, og det kan godt tenkes at jeg håper vi får det innspillet til eierskapsmelding fra Å Energi i god tid, sånn at vi kan ha en god runde på det også i kommunestyret hos oss. Men det er en god påminning om vår eierskapspolitikk. Og så skal det jo i hver kommunestyreperiode vedtas en eierskapsmelding. Vi har en for denne perioden, og det skal vi jobbes fram med en ny. Og der kan da kommentere og påvirke vårt eierskap generelt, og også for hvert enkelt selskap. Så det kommer jeg tilbake til. Da ser jeg ikke flere som ønsker kommentarer til det. Så har vi et spørsmål fra Sara Segerov Ruud. Det ble også sendt inn som en interpellasjon.
Og jeg tar det som en interpellasjon i kommunestyret, for der kan vi også eventuelt ta det opp som en sak og gjøre et vedtak hvis kommunestyret ønsker det. Men Sara har ønsket også å stille det samme som et spørsmål her, og det får hun anledning til. Så får vi se hva vi får svart. Jeg kommer uansett å svare på interpellasjonen, sånn at, og jeg skal prøve å få den ut såpass tidlig at den kan diskuteres i partiene. Vær så god. Takk, ordfører. Og grunnen til at jeg bare skal forklare litt hvorfor jeg ønsker å stille det her, det er ikke for at jeg skal brette meg ut i alle fora, for å si det sånn, men litt av greia er at det har kommet noen signaler tilbake fra KS omkring dette, disse spørsmålene, som ønsker å vite hvordan tolkes i Risør kommune. Da. Blant annet så skal man ikke knytte sånne forslag som dette, til at det har vært en streik. Men det er jo... Du kan bare spole litt tilbake og si hva det dreier seg om. Ja, det gjelder å bruke sparte lønnsmidler, eller avsatte lønnsmidler, da, til å bruke det på et tillegg i lærerlønn i Risør kommune. Ja. Eller gjennom Risør utdanningsforbundene, skolens landsforbund og lektorlag. Jeg vet ikke hvor stort lektorlag egentlig det her, men det satte de noe med. Så egentlig så har jeg et spørsmål som ikke står her, og det er hvor mange penger har man spart da, på den nye virkningsdatoen, altså av avsatte midler. Hvor mye penger er der, hvor mye er der spart? Det lurer jeg på. Og så lurer jeg på, fordi jeg har jo sett da at og man kan bruke hovedtariffsavtalen paragraf 4-2-3, det står der i den meldingen fra KS, og den handler om å rekruttere og beholde lærere, fordi at man kan se dette i sammenheng med det. Men man må ikke kalle det lønn, da. Så jeg vet liksom ikke helt hvordan jeg skal gå fram, for mitt poeng er bare å foreslå noe som er i tråd med den jussen som kommunen kan på en måte si at det er ok, da. Så det er litt det jeg vil ha, tilbakemelding på, og jeg ville ikke tenkt jeg skulle spare dere for å lese opp teksten. Og så var mitt poeng at hvis jeg da får tilbakemeldinger som jeg kan forstå, så skal jeg justere min henvendelse til ordføreren, og sånn at den blir mer i tråd med noe som kan svares ut, da. Ja, men jeg svarer på den interpellasjonen du har sendt. Ja, men det kan jo være at jeg tenker at det er formålstjenlig å fremme en annen tekst til forslag til vedtak. Ja, det står du fritt til. Det er veldig fint. Ja. For det som skjer med interpellasjonen er jo at vi tar, det er altså alle kan få ordet til saken i motsetning til spørsmål, som den spørsmålstilleren kan kommentere. Og så kan det tas opp som en sak hvis kommunestyret ønsker det. Og ut fra et forslag som ligger der, eller den kan la være. Det er litt opp. Men da er det et spørsmål som kommunedirektøren kan kommentere, og så kommer vi med en mer utfyllende svar senere. Vær så god. I forbindelse med at vi har jobbet med et underlag til den interpellasjonen, så har vi hatt en dialog med KS. Og KS melder tilbake, og jeg bare leser litt fra den mailen som de har svart oss. KS får nå mange henvendelser fra kommuner og fylkeskommuner om muligheten for lokale lønnsforhandlinger for lærere. Dette skjer etter lokale initiativ, særlig fra Utdanningsforbundet. KS og Utdanningsforbundet er enige om at enkeltkommuner ikke kan endre virkningstidspunktet i Rikslønnsnemndas kjennelse. Kjennelse har status som ny hovedtariffavtale som alle kommuner må følge. Hovedtariffavtalen inneholder bestemmelser om at fagforeninger i en kommune når som helst kan be om forhandlinger på vegne av enkeltmedlemmer hvis de oppfyller visse vilkår, om for eksempel økt kompetanse, ansvar eller for å beholde kvalifiserte ansatte. Hovedtariffavtalen åpner ikke for kollektive lokale forhandlinger utenom tariffoppgjørene.
denne muligheten for lokale forhandlinger har ligget i hovedtariffavtalen lenge. Dette må gjennomføres som ordinære lokale forhandlinger. Det har ikke noe med Rikslønnsnemndas kjennelse eller fjorårets streik å gjøre, og kan heller ikke begrunnes med dette. Gunn Marit Helgesen, som er styreleder i KS. Så, sånn som vi leser den, så gir ikke den noe særlig grunnlag for tolkning. Jeg synes at KS uttaler ganske tydelig, legger en ganske tydelig føring for, som et svar på de spørsmålene, Sara. Så var det noen spørsmål om penger? Ja, det er bare, da merker vi oss det spørsmålet som Sara Segerov nå tok opp, og den henvisningen til dette her med spesielle hensyn for rekruttering og så videre, som er viktig å få utprøvd og verifisert. For den jeg har også sett den samme, sånn at vi bare går inn på den også. Men da var det til økonomien. Alvor Halvorsen, økonomisjef. Ordfører. Som nevnt så skal vi kjøre etterbetaling på lønnsoppgjøret for lærerne på aprillønn. Vi har akkurat nå fått lest inn de nye tabellene fra lønnsoppgjøret, så vi kan ikke nå si hvor mye effekten av det forsinka oppgjørstidspunktet er. Men første uka i april så har jeg da bedt lønnsansvarlig om å ta ut og gjøre de beregningene, så da kan vi svare dere med et beløp på det estimatet. Ja. Sara Segerud, ønsker du å kommentere svaret? Jeg føler at jeg kommer ingen vei nå, fordi at jeg har nemlig også fått det lange svaret fra KS med tolkningen, og der står det vitterlig at man kan bruke hovedavtalens paragraf 4.2.3 til å rekruttere og beholde lærere. Men nå har nå, da, den, ja. Så jeg føler at jeg kommer ingen vei nå, at jeg fikk ikke noe vite noen ting som jeg ikke visste fra før av når det gjelder hva KS svarer her. Så da må jeg nesten bare smøre meg med tålmodighet. Så får jeg nok endre litt på ordlyden i akkurat forslag til vedtak. Ja. Ja. Fint, takk skal du ha. Da har vi vært igjennom alle saker, alle spørsmål, alle orienteringer, så vidt jeg kan se. Så da hever vi møtet. Takk for nå.